Stortingets møte lovlig satt, og statsråd Robert Eriksson vil overbringe to kongelige proposisjoner. Statsråd Eriksson, vær så god. Ærede president, jeg har på vegne av regjeringen gleden av å overbringe to kongelige proposisjoner. En, samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 86-2013 av 3. mai 2013 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordning EF nummer 924-2009 om betalinger på tvers av landegrensene og forordningen EU nummer 260-2012 om tekniske krav til kreditoverføringer og direkte debitering i euro. Og to, samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 94-2013 av 3. mai 2013 om innlemmelse i EØS-avtalen av direktiv 2011-77 EU om vernetid for opphavsrett og visse nærstående rettigheter. Og proposisjonene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 12. Før sakene på dagsorden og på dagens kart tas opp til behandling, så vil presidenten foreslå at sak nummer 3, som er referat, tas opp til behandling før sak nummer 1. Det anses vedtatt. Og da altså sak 3 referat, og referatet omdelt på representantenes plasser. Det 73 som foreslås sendt familie- og kulturkomiteen, som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før endelig innstilling avgis. Det 74 som foreslås sendt finanskomiteen. 75 foreslås sendt finanskomiteen, som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før endelig innstilling avgis. 76 foreslås sendt justiskomiteen. 77 og 78 foreslås sendt kommunal- og forvaltningskomiteen. 79 og 80 foreslås sendt næringskomiteen. 81 foreslås sendt transport- og kommunikasjonskomiteen. Og 82 og 83 foreslås sendt utenriks- og forsvarskomiteen. Og det anses vedtatt. Da går Stortinget til sak nummer 1, som muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsrådene Jan Tore Sanner, Robert Eriksson og Ine Marie Eriksen Søreide vil møte til muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmer til stede, og vi klare til å starte den muntlige spørretimen. Vi starter med første hovedspørsmål fra representanten Dag Terje Andersen, deretter Kjell Ingolf Ropstad. Andersen, vær så god. President, siden regjeringsskiftet via regjeringsplattformen og det framlagte tilleggsproposisjonen til statsbudsjettet, så har vi sett at det denne regjeringens første uker i hovedsak preget av løftebrudd. Aldri har så mange løfter blitt forlatt så fort. Og til tross for mer penger i statsbudsjettet, så er det altså noen departementer som allikevel taper. Og en av budsjettets klare tapere er arbeidsministeren, som også har ansvaret for de som er avhengig av de sosiale tjenestene i Norge. Til tross for at regjeringen altså bruker mer penger på statsbudsjettet, og til tross for at regjeringen varsler økende arbeidsledighet, så ser vi at tiltak for de arbeidsledige blir kutta. Vi ser at permitteringsreglene blir svekka i en tid der bedriftene har utfordringer med å holde folk i arbeid. Og vi ser at garantien for de som mister jobbet etter konkurs blir svekka. Noen må altså betale for skatteletteren. Det må de enskilde forsørgerne. Den som kanskje har mest grunn til å være skuffet over statsbudsjettet, det landets pensjonister. Statsråd Eriksson har karakterisert pensjonsreformen som tidenes største velferdsran. Han har karakterisert avkortninga som å være grådig,
og han har sterkt kritisert regulering av pensjonene, og han har sterkt kritisert at pensjonistene betaler for høy trygdeavgift. I årets budsjett så økes trygdeavgiften. Vil statsråd Eriksson overfor landets pensjonister beklage at alle de løfter han har gitt ikke vil bli holdt? President, la meg først få lov til å si at Fremskrittspartiet skulle ønske at man har fått gjennomslag for mer når det gjelder pensjonspolitikken. Men samtidig så er jeg også veldig glad for den politikken regjeringen fører. Vi sørger for at minstefradraget for pensjonister øker. Vi gir en skattelette totalt sett til pensjonister som vil gi bedre kjøpekraft. I tillegg så står det også som representanten Andersen inne på i regjeringsplattformen at vi skal redusere avkortingen for gifte og samboende pensjonister. Det regner jeg med at man har forståelse for at man ikke fikk det på et justert budsjett etter tre uker, men det er ting man skal gjennomføre i inneværende stortingsperiode, noe som betyr også en kjøpekraftsforbedring for gifte og samboende pensjonister på hele rundt 8000 kroner. Så det er et betydelig løft. I tillegg så legger denne regjeringen opp til en politikk som fører til økt verdiskapning. Det betyr at man kan forvente økt sysselsetting. Også i neste år forventes det en økt sysselsetting med 30 000 flere i arbeidslivet. Med 30 000 flere i arbeidslivet, ja, så legger vi til rette for en politikk som sikrer høy sysselsetting og fortsatt lav ledighet. Det må være bærebjelken i samfunnsstrukturen. Det må være en god økonomisk politikk, det er forsvarlig økonomisk politikk, og det er bra for både bedrifter og ikke minst for lønnstakere. Dag Terje Andersen til oppfølgingsspørsmål. Vær så god. Ja, president. Regjeringen varsler altså i sin tilleggsproposisjon at arbeidsledigheten vil øke, til tross for det Eriksson nå sier. Men la meg være helt konkret i spørsmålet som jeg ikke fikk svar på. Er det riktig at til tross for at Eriksson har sagt at han vil fjerne det nåværende systemet for regulering av alderspensjon, at det vil bli videreført? Er det riktig at det fortsatt vil være avkortning for gifte og samboende pensjonister? Og er det riktig at i årets budsjett så økes trygdeavgiften for pensjonisterne? Er det riktig eller er det feil? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. President, det er riktig at trygdeavgiften øker, men det er også riktig at det samlet totale skattetrykket blir lavere for pensjonister. Og det er riktig den gjengivelsen av Fremskrittspartiets politikk, sånn som den har vært, og er i forhold til vårt partiprogram. Men det er også riktig det som står i regjeringsplattformen, at vi skal nå redusere avkortingen for gifte og samboende pensjonister fra 5-10% i inneværende stortingsperiode. Det betyr også at det er et betydelig løft for gifte og samboende pensjonister, men det betyr også at det fortsatt er en avkorting på 10%. Som gjenstår. Og ønsker da velgerne å gjøre noe med det, ja, så er det bare den enkle måten å gjøre det på, og sørge for at Fremskrittspartiet blir større ved neste valg. Det blir gitt anledning til tilleggsspørsmål, og første tilleggsspørsmål er fra representanten Fredrik Holen Bjørdal. Bjørdal, vær så god. President, som det går fram av hovedspørsmålet, er det tydelig at de som tjener på regjeringen sitt budsjett, er de som har mest fra før. Statsråden gikk i forrige veke offensivt ut i media og ville ha ungdom til å stå opp om morgenen. Jeg fulgte rådet og sto opp tidlig, fredag 8. november, for å lese gjennom hva regjeringen vil i arbeidsmarkedspolitikken. Det var ikke oppløftende lektyre. Regjeringen svekket permitteringsregelverket, noe som særlig vil ramme ungdom. De trekker stortingsmeldinger flere i arbeid og kutter i tiltaksplasser for arbeidsledige. Noe som i seg selv er et paradoks i og med at statsråden til media sier at stortingsmeldinger ble trekt fordi hun var for lite ambisiøs. Mitt spørsmål til statsråden er, hvordan kan det forsvares å kutte i tiltaksplasser i et år der en forventer økt arbeidsledighet? Og hva har statsråden tenkt at ungdom skal stå opp om morgenen til? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, takk for spørsmålet. Jeg er glad for å få spørsmålet. Fordi at punkt 1, det legges til grunn fortsatt lav ledighet.
det viser tall ifra både NAV og fra Statistisk sentralbyrå. Punkt 2. Denne regjeringen prioriterer meget sterkt de som står utenfor arbeidslivet, de med nedsatt arbeidsevne. Derfor har vi valgt å prioritere en styrking av tiltaksplasser for de med nedsatt arbeidsevne på 3000. Og så faktisk situasjonen i arbeidsmarkedet på samme nivå som den var før finanskrisen. Derfor også nivået for ordinære tiltaksplasser på nivå med det som var før finanskrisen. Vi viser et taktskifte. Vi offensiv. Vi gjør at de ungdommene som i dag står langt utenfor arbeidslivet, flere av de får muligheten til å ha noe å stå opp til, få kvalifisering, bli avklart for å komme videre inn mot arbeidslivet. Så jeg meget fornøyd med at vi har fått en så offensiv politikk på å styrke antall tiltaksplasser for folk med nedsatt arbeidsevne med 3000 plasser. Og neste tilleggsspørsmål vil bli stilt fra representanten Per Olav Lundteigen, deretter Trine Skei Grande. Lundteigen, vær så god. President, siden vi i starten av regjeringens arbeid, så det jo viktig å få fram de holdninger, den kurs og den prioritering som gjelder etter at den har kommet i regjering. Og Fremskrittspartiet har jo tidligere sagt at den for å arbeide for folk flest. Det jo noe som nå blir stilt under diskusjon. Og derfor det viktig da å få avklart det. Norge har et høyt kostnadsnivå, og vi har mange minstepensjonister. Med den nye regjeringen og den nye statsråden vil det da være naturlig at vi får en større prosentvis vekst i pensjonene for de som har minstepensjon i forhold til de som har tilleggspensjon framover. Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, nå kjenner ikke jeg detaljert tallene til veksten i forhold til hvordan det utvikler seg blant de ulike gruppene pensjonister, men jeg vil nok tro at det blir færre og færre minstepensjonister i årene framover, med tanke på at de som nå går over i pensjonistenes rekke, stadig flere og flere av dem, har vært delaktig i arbeidslivet, tjent opp tilleggspensjon, som gjør at man ikke innenfor definisjonen på minstepensjon. Neste tilleggsspørsmål vil bli stilt av representanten Trine Skei Grande, deretter Torgeir Knag Fylkesnes. Skei Grande, vær så god. President, Fremskrittspartiet var ikke med på det store pensjonsforliket her i salen. Det bygger på en viktig forutsetning, en viktig forståelse av utfordringene som Norge nå står overfor, nemlig at flere må bidra mer, skal vi klare å holde velferdsstaten vår og alle de gode ordningene som vi har i tida fremover. Et viktig grep for å få til det er å få folk til å jobbe lenger. Så jeg har to spørsmål til statsråden. Hva vil statsråden gjøre aktivt for å fortest mulig få fjernet de særaldersgrensene vi har? Og hvilke tiltak synes statsråden er viktige å sette i gang for å sørge for at folk faktisk har stimuli til å stå ekstra i arbeid? At de faktisk får noe igjen for det å bidra til fellesskapet noen flere år enn det de egentlig først hadde planlagt? Robert Eriksson, vær så god. Ja, president. For det første så jeg helt enig med representanten Grande. Det viktig å sørge for Skei Grande. For å få viktig å sørge for at vi får flere eldre til å stå lenger i arbeidslivet. Det et av viktige delmålene i avtalen. Der står det også klart og tydelig i regjeringsplattformen, og vi skal gjennomføre regjeringsplattformen på en god måte, på en riktig måte og på en hurtig måte. Sørge både for å gå gjennom aldersgrensene i arbeidsmiljøloven, sørge for at man også går gjennom særaldersgrenser og oppfølging av pensjonsreformen på det området, sånn at man får de nødvendige stimuliene som nødvendige for at man kan stå lenger inn i arbeidslivet. I tillegg så det jo sånn at det vil alltid lønne seg å stå i arbeidslivet med det nye pensjonssystemet, fordi at du tjener opp pensjon jo lenger du står. Det betyr også at du har en både glede og gode av å stå lenger i arbeidslivet, samtidig som at du har yrkesinntekt lenger og vil ha bedre økonomi. Siste tilleggsspørsmål vil bli stilt av representanten Torgeir Knag Fylkesnes. Fylkesnes, vær så god. President, det et uttrykk som heter «havet gir og havet tar». Og for oss som bor langs kysten, så vet vi at naturen svinger. Det betyr at i noen perioder så er det mye fisk i havet, andre perioder er det ikke så mye fisk på havet. Derfor har vi også hatt permitteringsregler for fiskeindustrien
som har fungert etter naturens mønstre. Regjeringen legger opp til kraftige kutt I permitteringsreglene for fiskeindustrien. Det vil få dramatiske konsekvenser for kystens folk og for en hel næring. Mange vil miste dagpenger, det vil antageligvis bli flere konkurser, og flere vil bli sagt opp som følge av regjeringens strategi. Ser statsråden disse store negative konsekvensene for en hel næring og for kystens folk? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, la meg først vise til at permitteringsregelverket har vært under endring I takt med utvikling av arbeidsmarkedet bestandig. Sånn har det vært, sånn det, og sånn vil det også være I fremtiden. Jeg minner jo om at den forrige regjeringen også reduserte lengden på permitteringstida for fiskeri fra 104 uker til 52 uker. Vi har tilpasset den nå til 26 uker utifra arbeidsmarkedssituasjonen, og så vi også klar over at det en sesongbetont næring. Men La meg være veldig presis på det da, at fortsatt så gjelder regelen med 26 uker. Og bare 3% av de permitterte går over 26 uker. Jeg synes det viktig med en god politikk som allokerer arbeidskraften der den trengs, både raskere, mer effektiv. Det ikke et mål for denne regjeringen at folk skal gå lengst mulig ledig, lengst mulig på permittering, men et klart mål for denne regjeringen at folk kommer raskt inn I inntektsgivende arbeid og blir I inntektsgivende arbeid. Før Stortinget går videre til neste hovedspørsmål, vil presidenten minne om at tilleggsspørsmålene skal så langt det mulig relateres til hovedspørsmålene, som også ikke kan defineres som hele porteføljen til en statsråd. Neste hovedspørsmål representanten Kjell Ingolf Ropstad, deretter Heidi Greni. Ropstad, vær så god. Gode president, statsråden gjør helt riktig, han kommer å bli stående. For mitt spørsmål handler jo om arbeid. For arbeid, det handler om menneskeverd. Det gjør noe med oss når vi som kan og vil jobbe, har muligheten til å kunne realisere oss selv med arbeid. Det gir oss sosiale nettverk, og det gir oss muligheten til å realisere oss selv. Og arbeid jo nøkkelen til å komme seg ut av fattigdom. Så det viktig for enkeltmennesket, men det jo viktig for samfunnet. For det flotte for statsråden at hvis han lykkes med å inkludere flest mulig mennesker I arbeid, så lønner det seg jo økonomisk for staten. Og selv om Norge har låg arbeidsledighet, så har vi mange som stender utenfor arbeid og som kjemper for å komme tilbake I jobb. I 2005 så var det ca. 150 000 mennesker som ble definert som at de hadde nedsatt arbeidsevne, at de trengte hjelp og bistand fra staten og fra NAV for å komme tilbake I jobb. Nå det over 200 000. Og situasjonen for de av menneskene, det at det alt for lang ventetid før de får hjelp. Mange må stå 2-3 år I kø før innsatsen kommer. Det firkantet system på de ulike tiltakene som tilbys, og kvaliteten på tiltakene varierer for stor grad og jo geografisk. Og bedriftene som jobber, gjør en iherdig innsats for å inkludere mennesker som bygd opp kompetanse, de har selv etterspurt at det må skje noe på feltet, etterspurt at det kommer tiltak for staten. Og poenget president, vi trenger en mer ambisiøs politikk for de som falt ut av arbeidslivet, og som trenger hjelp for å komme tilbake. Så mitt spørsmål deler statsråden KrF sin utålmodighet, og hva statsrådens ambisjoner for å inkludere flere mennesker tilbake igjen I arbeidslivet? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, takk for spørsmålet. La meg aller først få lov til å si at jeg deler Kristelig Folkepartiets engasjement med å få flere inn I arbeidslivet. Et av de store utfordringene og en av de store oppgavene også innenfor IA-avtalen nemlig delmål 2, med å lykkes I langt større grad på å realisere drømmen til mange som har nedsatt arbeidsevne for å klare å få dem inn I arbeidslivet. Da trenger man en rekke ulike tiltak. Man trenger blant annet flere tiltaksplasser for folk med nedsatt arbeidsevne. Derfor har denne regjeringen foreslått 3000 flere tiltaksplasser. Jeg registrerer også at NHO Attføring fornøyd med denne regjerings taktskifte som NHO Attføring sier, som representerer attføringsbedriften. Nettopp for å spisse satsing, spisse innsats mot de som står utenfor for å hjelpe flere inn mot det ordinære arbeidslivet. Så vi deler helt klart den
ambisjon om å løfte flere inn I arbeidslivet, og det også riktig, sånn som representanten Ropstad peker på. Arbeid selve grunnlaget, både I kampen mot fattigdom, for å bekjempe fattigdom, gi folk større frihet til å realisere sine mål og drømmer I livet. Arbeid nøkkelen for den tryggheten de aller fleste mennesker, eller alle mennesker trenger. Derfor arbeidspolitikken helt essensiell for denne regjering, også for å løfte flere med nedsatt arbeidsevne inn I arbeidslivet. Kjell Ingolf Ropstad til oppfølgingsspørsmål. President, takk for godt svar, og jeg glad for at statsråden viser den utålmodigheten. Og vi I KrF skal være vaktbikkje og for så vidt samarbeidspartner I Stortinget for å få en best mulig politikk. Men presidenten og statsråden sier det, så undrer det meg jo veldig at han valgte å trekke tilbake den stortingsmeldingen som kom til Stortinget I august. Riktig nok så har vi etterlyst den meldingen over lang tid, og de rødgrønne valgte å ikke levere. Men det var en del ting I den meldingen som jeg synes var viktig å bygge videre på. Og vi var enige, KrF og FRP, I forrige periode om den retningen som den meldingen viste. Og KrF ønsker ikke nok flere tiltak, fleksibilitet, kortere ventetid som vi var inne på I stad, men vi var enige om at den meldingen, eller det innholdet I den meldingen, det var det vi skulle bygge videre på. Så mitt spørsmål hvorfor trakk statsråden den meldingen tilbake, sånn at Stortinget ikke får mulighet til å diskutere det? Og vil han I så fall nå komme med noen signaler sånn at om det kommer en ny melding, sånn at Stortinget kan legge forutsigbare retningslinjer for å hjelpe flest mulig mennesker tilbake I arbeidslivet? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Takk for det, president. Årsaken til at denne regjering trakk meldingen fordi at vi har en ambisiøs politikk på området. Det to ting. For det første det riktig sånn som representanten peker på. Det var for få konkrete, forpliktende tiltak og oppfølging I den meldingen. Jeg ønsker en fremoverlent politikk med mer konkrete virkemidler for å nå målsettingen om å få flere inn I arbeidslivet. Samtidig så blir det ikke noe hvileskjær fra denne regjeringen. Vi ønsker å legge frem en melding og kommer raskt tilbake til Stortinget med det. Men I tillegg så det jo nettopp en av de store utfordringene med at mange står og venter på å komme videre fra tiltak til tiltak. For å unngå at folk blir kastet mellom ulike tiltak med stopp- og ventetidspunkter og oppstartspunkter på nytt igjen, så vil denne regjeringen legge frem en rekke forslag fortløpende direkte til Stortinget for å sørge for å forenkle, forbedre tiltakssystemet på en mye mer offensiv måte. Vi har ikke tid til å vente gjennom meldingsbehandling på det. Vi kommer fortere inn som så. Det blir gitt anledning til tilleggsspørsmål, og første tilleggsspørsmål fra representanten Olaug Bollestad, deretter Lise Kristoffersen. Bollestad, vær så god. President, jeg takker for at statsråden sier at de vil ha en fremoverlent politikk på dette området. Vi har ufattelig mange flotte attføringsbedrifter rundt om I hele landet vårt. Det bedrifter med høy kompetanse, bedrifter som hjelper de svageste I forhold til å tilrettelegge for akkurat at de skal kunne komme ut I jobb igjen. Disse bedriftene rundt om I vårt land, de trenger forutsigbarhet, både for bedriften sin del, men ikke minst også for de ansatte, men allermest for de brukerne det gjelder. Kan statsråden avkrefte at det ikke for å kommersialisere denne bedriften, eller denne modellen, enn å trakke tilbake igjen denne meldingen? Kan den avkrefte det? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. President, jeg ga en grundig svar på forrige spørsmål, hvorfor jeg trekk tilbake meldingen. Jeg kan gjerne gjenta det svaret på nytt igjen overfor Stortinget, men det rett og slett for å sørge for stabilitet, for enklere tiltakssystem, mindre byråkrati I tiltakene. Jeg var allerede på mandag besøkt flere attføringsbedrifter, både I mitt eget hjemfylke, men også I Trondheim. Begge peker klart og tydelig på at det må skje ting raskt I forhold til forenkling av tiltakssystemet. NAV peker på akkurat det samme for å kunne lykkes med å bruke tiltaksbedriften på en bedre, mer effektiv måte. Og det ønsker denne regjeringen å legge til rette for, nettopp for å hjelpe flere ungdommer inn mot arbeidslivet. Og derfor så vi allerede I gang med jobben med å begynne å forenkle alle de her tiltakene for å forhindre stopp- og ventetidspunkter. Neste tilleggsspørsmål vil bli stilt fra representanten Lise Kristoffersen og deretter Per Olaf Lundteigen.
Kristoffersen, vær så god. President, jeg synes det spørsmålet Kristelig Folkeparti reiser her i dag er såpass viktig at det fortjener et litt mer presist svar fra statsråden, og han får dermed en mulighet ved at jeg stiller følgende tilleggsspørsmål. NHO Attføring har jo innstendig bedt om at meldingen ikke trekkes tilbake. Statsråden sa selv at her kommer et taktskifte i dette viktige arbeidet, og statsministeren har sagt, senest bekreftet i dag, at det som skal kjennetegne denne regjeringen er gjennomføringskraft. Er virkelig det mest offensive regjeringen kan komme opp med på dette feltet og trekke en stortingsmelding? Og har statsråden en konkret formening om hvor mye det vil forsinke det nødvendige arbeidet med en forsterket arbeidslinje for disse viktige gruppene? Og konkret, når kan vi vente at Stortinget får konkrete tiltak? Takk. Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, det er helt riktig, sånn som både statsministeren og undertegnet har sagt, det her er et viktig område for regjeringen. Det er viktig å sørge for å hjelpe flere inn i arbeidslivet. Vi ønsker gjennomføringskraft. Derfor er det også sånn som jeg sa til representanten Ropstad, vi kjører og legger frem nå parallelt med at vi jobber med en stortingsmelding som skal bli konkret, presis, for å unngå forsinkelser, for å gjøre de viktigste grepene, de grepene som etterspørres blant attføringsbedriften, tiltaksaktører og ikke minst ungdommen selv, og sørge for at man får et enklere tiltakssystem, mindre stoppepunkter, mindre ventetid, så legger vi frem forbedringer og saker direkte overfor Stortinget på det. Vi jobber med å legge frem de sakene. Vi er i gang med jobbinga. De kommer fortløpende til Stortinget i forholdsvis rask tid i nær fremtid. Neste tilleggsspørsmål vil bestilles fra representanten Per Olav Lundteigen, deretter André Skjelstad. Lundteigen, vær så god. President, det er hyggelig å høre at det skal føres en ambisiøs politikk. Nå skal det virkelig bli orden på sakene. Det skal være mer konkrete virkemidler, og derfor så starter den med å trekke det som er framlagt, og her skal det komme raskt i gang. Og det kommer vel til også å koste penger, president. Det skal ikke bare forenkles, det skal ikke bare bli bedre, men det vil også trengs noen penger. Jeg har lyst til å følge opp det her forholdet mellom attføringsbedrifter og eventuelt andre som skal gjøre en jobb. Attføringsbedriftene, de har en kompetanse knyttet til den særlig viktige jobben de har, den særlig krevende jobben de har. De utvikler da hele sin organisasjon for å dekke det på en grundig måte, og de er avhengige da av forutsigbare rammebetingelser, som det som kjekt heter, sånn at de kan planlegge på lengre sikt. Det er en uro blant dem i forhold til hva som nå skjer. Vil regjeringen satse på det, eller vil den nå legge til at det skal være likestilt at kommersielle aktører skal stå for den jobben som attføringsbedrifter står for i dag? Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, denne regjeringen så står det også klart og tydelig i regjeringsplattformen at vi skal åpne opp for flere aktører, ideelle aktører. Og vi vet at det samspillet mellom flere er bra, men at attføringsbedriften skal ha en sentral rolle i gjennomføringen av dere. Så attføringsbedriften vil fortsatt ha den samme forutsigbarhet, den samme sentrale rolle. Og la meg ta et eksempel på hvordan vi tenker et sånt samspill. På mandag var jeg i Trondheim besøkt RBK Unge Jobb. Der er det et samspill mellom Prima Attføring med Rosenborg Ballklubb og NAV og sponsorbedrifter til Rosenborg Ballklubb. Med det at flere har drivet og smelte sammen og tenke positivt fremoverlent, og der attføringsbedriften er en sentral aktør, ja, så sørger det for at flere kommer ut i arbeidslivet. XXL-kjeden på sport har ansatt 10 stykker fra det prosjektet bare det siste året på ordinære vilkår. Det viser at det går an å få bedre resultat ved å tenke nytt. Siste tilleggsspørsmål i denne runden går til representanten André Skjelstad. Vær så god. President, jeg registrerte også at statsråd Eriksson var på tur i, også med et hjemfylke. Jeg deler for så vidt hans oppfatning at det er noe som må gjøre oss nå. For gjennom de siste 8 årene så har det dessverre dotet ut veldig mange av ungdommen som er utenfor systemene. Men litt av det som jeg forventer da når statsråden da trekker da tilbake den meldingen,
er det som har vært mangelen over lang tid. Det er den samhandlingen mellom etater, mellom attføring, NAV og hele systemet. Og da ønsker jeg å spørre statsråden, er statsråden enig at det er spesielt det offentlige som må bli bedre, og hva vil så fall statsråden gjøre for å gjøre at hele systemet da fungerer bedre, så at det faktisk hjelper de brukerne som har behovet? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, jeg har sittet på Stortinget i 8 år, vært statsråd i 4 uker. I løpet av de 8 årene og 4 uker så har jeg besøkt utrolig mange ulike attføringsbedrifter rundt omkring i Norge. Det de attføringsbedriftene sier til meg, det er at vi må forenkle, som jeg har gjentatt på inn- og utpust her flere ganger i dag, forenkle tiltakssystemet. Vi har alt for mange tiltak. Folk blir gående ledig og vent i mellom tiltakene. Det viktigste du som statsråd og denne regjeringen kan gjøre, er tilbakemeldingen til meg, det er å forenkle de tiltakene, få færre tiltak, sånn at vi får mer fokus på kvalifisering, og klargjøring og formidling inn mot arbeidslivet. Det er det som jeg ønsker å legge til grunn på, og da må vi forenkle det regelverket, ordningene vi politikere, det vil gjøre det enklere for NAV å praktisere det, og det vil også gjøre det enklere for attføringsbedriften å levere, og som til sluttpunktet da vil bli en bedre, mindre byråkratisk og enklere kvalifiseringsrunde for de ungdommene som fortere får den hjelpen de skal ha, og kommer raskere kvalifisert inn mot arbeidslivet. Neste hovedspørsmål er fra representanten Heidi Greni, deretter Sveinung Rotevatn. Greni, vær så god. Takk, president. Mitt spørsmål går til kommunal- og moderniseringsministeren. Statsråden har ikke lenger regionalminister i titel sin, men har fortsatt ansvaret for distrikts- og regionalpolitikken. I Høyres merknad under vårens behandling til distrikts- og regionalmeldingen skrev partiet følgende, sitat. Målet er å ta vare på hovedtrekket i bosettingsmønstret og utløse verdiskapingspotensialet i alle deler av landet. Og videre prioritere virkemiddel som kan medvirke til å styrke evnen til innovasjon og nyetablering i alle deler av landet med vekt på potensielle gründere og entreprenører, sitat slutt. Det står i sterk kontrast til formuleringen i tilleggsproposisjonen til statsbudsjettet, der det heter at regjeringen vil styrke vekstkraften der den er. Hovedfokus synes altså å være å styrke veksten der den er. Som vi alle vet, er veksten spesielt stor i og rundt de store byene. Den rødgrønne regjeringen har de siste årene klart å opprettholde arbeidsplassutviklingen og bosettingen i de aller fleste kommunene i landet. Det har han lykkes med gjennom å føre en aktiv distriktspolitikk og etablere gode partnerskap mellom lokale myndigheter, regionale myndigheter, lokalt næringsliv og statlige innovasjonsaktører, som Innovasjon Norge, SIVA, forskningsmiljøer knyttet til universitet og høyskole. Senterpartiet mener forvaltning til distriktsvirkemidlene blir best når vi trekker regionale og lokale myndigheter aktivt inn i gjennomføring til tiltakene. Så vet vi også at våre viktigste eksport- og fremtidsnæringer, som energiproduksjon, fiskeri, reiseliv og mineralutvinning, er typiske distriktsnæringer. Det en må spørre seg etter å lese regjeringens erklæring og sett hvordan alle regionale og distriktspolitiske tiltak blir barbert i den nye regjeringens budsjett er. Hvor er egentlig regjeringens ambisjoner for regional- og distriktspolitikken fremover? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, la meg først si at det er et godt og viktig spørsmål som reises. Og la meg også si at den merknaden som ble referert fra Høyre fra i våres, den var også vel formulert, og den gjenspeiler også regjeringens politikk. Vi er opptatt av både bosetting og vekstkraft i hele Norge. Vi er opptatt av å ivareta konkurranseutsatte bedrifter som har fått svekket sin konkurransekraft under den rød-grønne regjeringen. Vi vet at de konkurranseutsatte bedriftene særlig er representert i Distrikts-Norge. Vi er opptatt av å legge til rette for både veibygging, forskning og gode rammebetingelser på skattesiden, som gjør at vi kan både bevare arbeidsplasser og bygge opp under vekstkraften i hele Norge. Men la meg bare si at når representanten sier at den rødgrønne regjeringen har opprettholdt bosettingen i de fleste kommuner og i hele Norge,
Så la meg bare si at det først og fremst arbeidsinnvandringen som har medført at de fleste har fått opprettholdt bosettingen. Så æres dem som æres bør. Så når det gjelder de regionale utviklingsmidlene, det klart at hvis man måler suksessen i distriktspolitikken utifra hvor mye penger som bevilges over kapittel 551 post 60, så tror jeg nok den rødgrønne regjeringen kommer til å slå den sittende regjering. Men hvis man måler resultater, som vi er opptatt av, så lytter vi til hva næringslivet ber om, og det er bedre veier. Vi har bidratt til at bevilgningene til fylkesveier i representantens fylke Sør-Trøndelag øker med 33 millioner kroner i tillegg til rentekompensasjonsordningen for fylkesvei. Så vi satser på de virkemidlene som næringslivet og bedriftene ber om, og det vil føre til vekstkraft i hele Norge. Heidi Greni til oppfølgingsspørsmål. Vær så god. Takk for svaret. Dessverre så kan jeg ikke si at det ble beroliget. Jeg er enig i at distriktspolitikk ikke er bare offentlige virkemidler. Utviklingen til distrikter er også i høyeste grad avhengig av rammevilkårene for distriktsnæringene våre. Jeg nevnte reiseliv, der de mest spektakulære opplevelsene vi tilber turistene våre som kommer til Norge, det ligger i distriktene. Jeg kan også nevne fiskeri, oppdrett, mineralnæring, skog og landbruk. Bevilgninger til regional utvikling og nyskaping gjennom fylkeskommunen er redusert med om lag 30%. Det er foretatt ytterligere kutt i Innovasjon Norge til SIVA, til reiselivsnæringen, landbruket og fiskeriet. Kutta er langt større, mange ganger større enn de økte fylkesveibevilgningene. På hvilken måte vil statsråden legge til rette for vekst i hele landet og bidra til gode vilkår for de viktige distriktsnæringene som sikrer arbeidsplasser og bosetting i hele landet? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, jeg er glad for at representanten innledningsvis erkjente at det ikke bare er offentlige virkemidler som er viktige for bedriftene. Og det er nettopp det som er denne regjeringens poeng. Nemlig at skal vi legge til rette for gründere, for små og mellomstore bedrifter, for konkurranseutsatt næringsliv, så er vi både nødt til å føre en økonomisk politikk som gjør at vi ikke priser bedriftene ut av landet vårt, og så må vi legge til rette for veibygging, for investeringer i forskning, for privat eierskap. Det denne regjeringen gjør, er jo å både senke formuesskatten og fjerne arveavgiften, noe som gjør at du styrker det private eierskapet. Og er det noe som virkelig er viktig for lokalsamfunn rundt i Norge, så er det familieeide bedrifter som opprettholder noe av både arbeidsplassen og vekstkraften i distrikts-Norge. Men det er klart, hvis man bare måler distriktspolitikken utifra bevilgningene over kapittel 551 på 60, ja, da har denne regjeringen en annen politikk. Vi prioriterer det bedriftene ønsker, nemlig investeringer i vei, forskning og bedre rammebetingelser. Det blir gitt anledning til 4 oppfølgingsspørsmål. Og første spørsmål er fra representanten Per Olav Lundteigen, deretter Stein Erik Lauvås. Lundteigen, vær så god. President, markedskreftene er sterke. De er utrolig sterke. De fungerer i norske samfunn sånn i dag at sammen med offentlig tilrettelegging så får vi en stadig sterkere todeling både i arbeidslivet, i næringslivet, og vi får også sterkere spenninger mellom sentrum og periferi. Det er i markedskreftenes logikk at de sterke blir sterkere og at de svake blir svakere. Og det som da er sentralt i offentlig politikk, det er jo å korrigere markedskreftene for å nå samfunnsmessige mål. Måten vi korrigerer det på er jo med noe langt mer enn kapittel og post. Det er offentlig rettlegging, skatter og avgifter, infrastruktur og det hele. Mitt spørsmål, president, er holdningene til den nye regjeringen. Ønsker den nye regjeringen å korrigere markedskreftene sterkere slik at todelingene som jeg refererte til blir mindre eller sterkere fremover, president? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, hvis representanten med spørsmålet mente om vi ønsker enda mer statlig styring og detaljstyring enn rødgrønne regjeringen, så er svaret nei. Hvis spørsmålet er om denne regjeringen mener at markedet skal korrigeres, så er svaret ja. Vårt poeng er at vi må bygge opp under vekstkraften i næringslivet, i bedriftene,
sørge for at at også lokalsamfunnene I Norge får mer selvstyre, mindre statlig detaljstyring. Og det noe jeg hører også fra Senterpartistyrte kommuner, så det at man ønsker mindre statlig overprøving, man ønsker mer lokalt selvstyre, det vil man få med denne regjeringen. Det jeg hører fra kommune-Norge, fra bedriftene, at man ønsker mer investeringer I veier og infrastruktur, det får man med denne regjeringen. Bare I representantens hjemfylke Buskerud, ja, så øker da bevilgningene til neste år til fylkesveier med 46 millioner kroner. I tillegg kommer rentekompensasjonsordningen, så vi bidrar til vekstkraft, vi bidrar til å styrke det lokale selvstyret. Neste tilleggsspørsmål kommer fra representanten Stein Erik Løvås og deretter Geir Toskedal. Løvås, vær så god. President, vi skal ikke måle utvikling I antall bevilgede penger hele tiden, men vi får nå sterke signaler på at det en reell fare for at masse gode næringsutviklingsprosjekter ute I regionene og distriktene, de blir nå enten ikke startet opp, eller mange gode prosjekter for flere arbeidsplasser kan ikke videreføres på grunn av de kuttene vi nå ser I de distriktspolitiske virkemiddelordningene. Så spørsmålet blir da, hvordan vurderer statsråden disse konsekvensene, og mener statsråden at det en god utvikling for nyskaping av arbeidsplasser ute I distriktene? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, la meg da bare vise til at det fortsatt vil være 1,1 milliard kroner igjen som fordeles gjennom de fylkeskommunale regionale utviklingsmidlene, og da vil det være opp til fylkeskommunene og avgjøre hvordan de pengene prioriteres. Vi kommer fra regjeringens side, eller fra Kommunal- og Moderniseringsdepartementets side, det veldig tydelig på at de pengene som igjen, og det jo da det meste av dem, det skal prioriteres til bedriftsrettede tiltak. Poenget at innenfor de pengene som fylkene har disponert, så har de blitt brukt til litt av hvert. Mye har blitt brukt til gode næringsrettede tiltak, men det også penger som blitt brukt på andre tiltak. Vi reduserer nå denne posten noe, og så etterkommer vi bedriftenes og fylkenes sterke ønske om å øke bevilgningene til fylkesveier, slik at man kan sy bo- og arbeidsregionene sammen. Det bidrar til vekst og utvikling I hele Norge. Neste tilleggsspørsmål fra representanten Geir Toskedal, og deretter fra André Selstad. Toskedal, vær så god. Takk, gode president. Fylkene de ble fra 2004 fikk innskjerpa sitt oppdrag ved at de skulle være en regional aktør. De skulle tildele tiltaksmidler for å skape regional utvikling. Dette har gjort at mange plasser det startet flereårige prosjekt, som nå med denne innsparingen det stilles spørsmål med. Jeg klar over at etter de årene, etter 2004, så har jo dette blitt brukt som en motkonjunkturvirkemiddel I perioder der arbeidslivet har hatt behov for det. Men nå, og det jeg synes det positivt, at vi får styrka veiutbyggingen. Det trengs I høyeste grad, og det nok korrekt, så statsråden sier at det ønsker fylkene. Men det står masse folk nå som ikke kan bli veiarbeidere. De holder på med sin høykompetanse, de har høyteknologiske bedrifter, og de trenger risikokapital. Og det dette med risikokapital, at ikke alt lykkes, det der næringslivet kan utvikle seg, det der vi kan få verdiskaping ut I distriktene. Hvordan vil statsråden ivareta det? Det var mitt spørsmål. Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, det et veldig godt og jeg vil også si riktig spørsmål I forhold til risikokapital for næringslivet. Selv om jeg bestyrer et departement som ganske stort og omfangsrik, så har jeg ikke ansvar for alle virkemidlene. Mye av dette ligger under Innovasjon Norge og Næringsdepartementet. Men vi opptatt av at vi skal ha gode ordninger gjennom Innovasjon Norge som bidrar til risikokapital til næringslivet. I tillegg så jo noe av den aller viktigste risikokapitalen, den knytter seg jo til den private kapitalen. Og det jo derfor at alle de borgerlige partiene, samarbeidspartiene, har vært opptatt av at vi skal trappe ned formuesskatten. For det klart at når vi trapper ned formuesskatten, så bidrar jo det til at det blir mer kapital, privat kapital, som kan investeres I bedrifter. Tilsvarende, når vi fjerner arveavgiften, så betyr det at vi styrker det private eierskapet.
Men så la meg bare vende tilbake til de regionale midlene. Det er mye midler igjen som gjør at også de flerårige prosjektene kan videreføres. Det vil være opp til fylkene å prioritere det. Da er neste tilleggsspørsmål fra representanten André Skjelstad. Og presidenten vil også tillate et femte tilleggsspørsmål fra Karin Andersen. Vær så god, Skjelstad. Takk, president. Statsråden var inne på en del ting som vi også er enige fra Venstre. Altså infrastruktur, innovasjon er viktig for distriktene, og ikke minst mindre byråkrati og mer lokalt selvstyre, som igjen også er med mindre statlig detaljstyring. Men det er ikke å komme fra det at det er relativt store kutt innenfor regional utvikling. Og det partnerskapet som ofte er mellom bedrifter, SIVA og kommuner, så lurer jeg på, president, om hva som vil da skje, for at mange av disse tiltakene har et treårsløp. Kan statsråden forsikre meg at ingen av de prosjektene som er midt i løpet vil få noe kutt? Kan statsråden gi en sånn forsikring i forhold til det? Jan Tore Sander, vær så god. President, svaret på det spørsmålet er nei. Fordi at jeg er opptatt av det lokale selvstyret. Og det er fortsatt 1,1 milliarder kroner igjen på den potten. Og det betyr at fylkeskommunene selv må prioritere de midlene. Det vi kommer til å være tydelige på er at de bør prioriteres til bedriftsrettede, næringsrettede tiltak. Eller så la meg bare understreke at jeg er veldig enig i den innfallsvinkelen som representanten har, nemlig at næringspolitikken, innovasjonspolitikken, distrikts- og regionalpolitikken, det handler jo også om hvordan vi legger til rette for forskning og utvikling. Og der har Venstre et offensivt program, og jeg er helt sikker på at Høyre, FRP-regjeringen og Venstre kommer til å finne frem til gode løsninger. Når vi allerede øker forsknings- og utviklingsmidlene i forhold til den rød-grønne regjeringen, så er jeg sikker på at vi sammen med Venstre kan finne frem til gode løsninger for Bedrifts-Norge og arbeidsplassene. Siste tilleggsspørsmål kommer fra representanten Karin Andersen. Andersen, vær så god. President, jeg hørte på radioen i dag tidlig at regjeringen skulle kjennetegnes av gjennomføringskraft. Og hvis den vil litt lite, så trenger den kanskje ikke så mange, eller hvis den ikke bryr seg om hvordan de kutta han foretar virker, særlig ikke når virkningen kommer i Distrikts-Norge. Et kutt som slo ned som en bombe i Hedmark, var fjerningen av et nasjonalt moderniseringsprosjekt for arkivene, planlagt i mange år, som ville gi ringvirkninger på minst 80 varige arbeidsplasser, og der næringslivet allerede er i gang med planlegging og avtaler. Dette har skapt stor uro, og representanten fra Hedmark Høyre forsikrer om at beslutningen, lokaliseringsbeslutningen, står. Kan ministeren nå garantere at arkivene vil bli lagt til Tynset, og at penger vil komme slik at prosjektet kan settes i gang? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, jeg svarer gjerne på det spørsmålet, selv om det er ganske langt unna hovedspørsmålet. Og selv om det da er, selv om det både er, nei, dette var et oppfølgingsspørsmål, var det ikke det, president? Jo. Og at det er helsedepartementet og kulturdepartementet som er oppdragsgivende departement. Men det er riktig at Tynset ligger også under statsbygg. Og når representanten sier at dette har vært planlagt i mange år, så er det jo litt rart at man da ikke hadde foretatt konsekvensutredning. Fordi at grunnen til at denne regjeringen ikke bevilger penger i år, det er for det første at den rødgrønne regjeringen puttet inn så mange bygg på vei ut av regjeringsbygget, at vi var nødt til å prioritere. Og det andre er at når det gjelder arkivbygget på Tynset, så har man ikke foretatt konsekvensutredningen. Men vi er opptatt av at vi skal få bygget et arkivbygg, og vi vil også komme tilbake til den saken. Neste hovedspørsmål vil bli stilt fra representanten Sveinung Rotevatn og deretter Karin Andersen. Rotevatn, vær så god. President, spørsmålet mitt går til arbeidsministeren. Det nærmer seg jul, det nærmer seg desember, og det nærmer seg utløp av gjeldende IA-avtale.
På mandagens budsjetthøring i arbeids- og sosialkomiteen var det mange av partene i arbeidslivet som sterkt etterlyste at de må få på plass en ny IA-avtale. Arbeid med inkluderende arbeidsliv er viktig, og en videreføring og forbedring av IA-avtalen kan være en måte å styrke det arbeidet på. Samtidig så har vi flere store utfordringer, president. En av dem er at mange av de positive virkemidlene gjennom IA-avtalen, for eksempel tilretteleggingstilskudd fra NAV, bare er tilgjengelige for enkelte bedrifter og ikke for alle bedrifter. Det gjelder også mange andre gode virkemidler som burde vært tilgjengelige for alle, og som det går utover småbedrifter at ikke er det. Men en annen utfordring, president, er at vi fortsatt har et betydelig høyere sykefravær enn våre naboland, og at lite har skjedd i så måte. I sommer kom en evaluering fra SINTEF, som konkluderte langt på vei med at IA-avtalen ikke har fungert etter hensikten. Kan statsråden gi en løypemelding om hvordan en ligger an i arbeidet med å få på plass en ny IA-avtale, og hva vil han gjøre for å sørge for at avtalen vil fungere etter hensikten denne gangen? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, takk for det, president. Denne regjeringen ønsker å videreføre IA-avtalen. IA-avtalen er viktig for å nå de tre delmålene med redusert sykefravær, få flere inkludert inn i arbeidslivet som står utenfor i dag med nedsatt arbeidsevne, og ikke minst få flere eldre til å stå lenger i arbeidslivet. Skal man lykkes, så må man også være villig til å se på nye tiltak. Og jeg helt enig med representanten Rotevatn, at man skal for det første, vi setter i gang arbeidet i høst med og partene er allerede innkalt til drøftelser for å komme i gang med en ny IA-avtale. Vi har som hovedmålsetting å sørge for å få bedre tiltak, mer målrettet tiltak, for å lykkes innenfor alle de tre delområdene på en bedre måte. Selv om det er vanskelig, krevende og utfordrende, så ønsker denne regjeringen å ha klare ambisjoner om å få bedre tiltak og bedre resultat på samtlige områder. Så har sykefraværet gått ned med 9,5% i forhold til det som var den opprinnelige målsettingen. Men den opprinnelige målsettingen 2001 var 20%, så vi fortsatt står langt unna den opprinnelige målsettingen. Når det gjelder delmål 2, så er vi veldig langt unna, og der trenger vi nye virkemidler. Det skal vi sette oss ned og drøfte med partene. Og når det gjelder delmål 3, så er vi fortsatt også langt unna, men har kommet en positiv bedring med at nå er det flere eldre som står litt lenger i arbeidslivet. Vi er på rett vei. Vi vil tydeliggjøre våre virkemidler til å bli enda bedre på det området. Og så er det viktig da for denne regjering å sørge for at vi får gått igjennom tiltak og finne ut hva er det som fungerer, og bygge opp under de tiltakene som fungerer, og så få redusert og fjernet de tiltakene som ikke fungerer, og som skaper økt byråkrati, og ikke når resultatet på en god måte. Så ja, vi er i gang, og vil gå i gang i løpet av høsten med ny avtale. Sveinung Rotevatn til. Deler mye av min virkelighetsbeskrivelse, og at vi fortsatt dessverre står langt unna å nå særlig delmål 2 og delmål 3. For å få et mer inkluderende arbeidsliv og et mer fleksibelt arbeidsliv, så mener også Venstre at en bør være villig til å se på noe av lovverket vårt. Da vi hadde en borgerlig regjering sist, så ble det foreslått en del fornuftige oppmykninger og liberaliseringer i blant annet arbeidsmiljøloven, blant annet for å inkludere flere i arbeidslivet vårt. Den gangen så ble det brukt veldig sterke ord fra del av fagbevegelsen særlig om dette. Nå den siste veka så har det blitt rasslet mye med sablene igjen, og det kom sterke advarsler mot å gjøre arbeidslivet vårt mer fleksibelt. Er det slik at statsråden mener at den forrige borgerlige regjeringen gikk alt for langt i det å gjøre arbeidslivet mer fleksibelt? Eller mener han, som Venstre mener, at det er nødvendig å ha andre regler for gjennomsnittsberegning av arbeidsliv, for mer midlertidige ansettelser, for å inkludere flere i et mer fleksibelt arbeidsliv? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, takk for spørsmålet, og la meg først i alle fall få lov til å understreke at jeg skal ikke være sensor overfor tidligere regjeringer og drive og kaste ut karakterer på dem. Men det som er i alle fall viktig, det er hva denne regjering skal gjøre av politikk og gjennomføring. Og det som står i regjeringsplattformen
det har vi ikke noe som vi har skrevet bare for å skrive det. Det noe vi har skrevet fordi at vi skal gjennomføre det. Og denne regjeringen klar og tydelig på, vi skal ha et trygt, fleksibelt, familievennlig arbeidsliv med plass til alle. Vi skal sørge for en mer fleksibilitet i arbeidslivet. Vi ønsker å innføre midlertidig ansettelse og gjøre det lettere med midlertidig ansettelse for å senke terskelen så at flere kan få lov til å komme seg inn i arbeidslivet, få en arena å prøve seg på. Og det kommer vi tilbake på egnet måte på Stortinget, hvordan vi implementerer det. Presidenten vil tillate maksimum 4 tilleggsspørsmål, og første tilleggsspørsmål vil bli stilt fra representanten Pål Farstad, deretter Dag Terje Andersen. Farstad, vær så god. President, Venstre synes ikke regjeringens endring av permitteringsreglene er et riktig svar på spørsmålet fra representanten Rotevatn og det som statsråden her nå svarte. Fiskeindustrien er en bransje som er avhengig av fleksibilitet på grunn av sesongvariasjoner i råstofftilgang. Representanten Knag Fylkesnes var tidligere i dag i et tidligere spørsmål inne på uheldige konsekvenser som kan bli som følge av endringer i permitteringsreglene. Så president, Venstre frykter at den endring som er foreslått vil gi alvorlige konsekvenser for fiskeindustriens mulighet til å tilby faste arbeidsplasser. Det har fiskeindustrien gitt tydelig melding om de siste dagene, ikke minst har næringen sagt det selv. Så mitt spørsmål er, hva vil regjeringen gjøre for å hindre at endringer i permitteringsreglene får negative konsekvenser for fiskeindustrien generelt og for de ansatte i denne industrien spesielt? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, la meg først få lov til å undersøke at permitteringsregelverket er vel ikke en del av IA-avtalen som sånn. Så vi er litt sånn presis på det. Og når det gjelder endringer i budsjettet på permittering, så har jeg jo svart opp til flere ganger fra denne talerstolen allerede i dag. Men la meg igjen gjenta svaret. Denne regjering ønsker en vekstfremmende næringspolitikk med generelle gode rammebetingelser for hele det norske næringslivet. Det vil også komme fiskerinæringen til gode. Og så er det viktig igjen å gjenta at vi opprett med 26 ukers permittering, så sørger man for å kunne allokere arbeidskraften. Den for det første er tilpasset arbeidsmarkedets situasjon. Man kunne allokere arbeidskraft raskere ut fra langvarig permittering inn til arbeidslivet. Men nøkkelen ligger jo i den samlet næringspolitikken og skatte- og avgiftspolitikken denne regjeringen fører, som er en vekstfremmende skatte- og avgiftspolitikk og næringspolitikk som også kommer fiskerinæringen til gode. Neste tilleggsspørsmål blir stilt av representanten Dag Terje Andersen og deretter Kjell Ingolf Ropstad. Andersen, vær så god. President, først i tilslutning til nylig oppfølgingsspørsmål, fordi at selv om ikke permitteringsreglene er en del av IA-avtalen, så er det en del av rammebetingelsene for arbeidslivet som begge parter i arbeidslivet er opptatt av. Det påvirker klima i IA-avtalen. Og jeg kan fortelle at når vi har hatt høringer i komiteen, så har ikke bare fiskeindustrien som blir hardest rammet av regjeringsskiftet, men også øvrig industri som får svekket permitteringsreglene, bedt innstendig om at vi prøver å stoppe de forslagene fra regjeringen. Det mener jeg bidrar til et bedre samarbeid med partene i arbeidslivet. Så til Rotevatns oppfølgingsspørsmål egentlig, som gjelder fleksibiliteten i arbeidslivet. For nå har akkurat OECD kommet ut med sin rapport om arbeidsmarkedet i 2013, der de har gått grundig gjennom det med midlertidige ansettelser. Og der de understreker at det å ansette folk midlertidig ikke gir flere jobb, men det gir flere som ville hatt fast jobb enn midlertidig jobb. Vil nå statsråden legge bort planene om å øke adgangen til midlertidige ansettelser? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. President, svaret er nei. Og vi ønsker å sette oss ned og foreta oppmykinger for å gjøre det lettere med midlertidige ansettelser. Viser også da til den rødgrønne regjeringens arbeidslivsmelding, som viser at rundt 60% av de som starter med en midlertidig stilling, innen 2 år kommer over til fast stilling. Det viser jo at den måten vi har gjort det på i Norge,
er bra med tanke på å få flere inn i arbeidslivet. Hvorfor ikke da se på muligheten til å oppmyke det noe, så at også flere, både ungdommer, folk med nedsatt arbeidsevne, men også innvandrere, får en arena å prøve seg på for å komme inn mot arbeidslivet. Jeg har gjennom mine 8 år som politiker på dette hus også møtt mange ungdommer, innvandrerungdommer og folk med nedsatt arbeidsevne som sier det at jeg skulle så gjerne hatt en arena og visst meg fram på bare jeg fått den arenaen skulle jeg visst at jeg dug. Vi vil skape den arenaen for de personene og gjøre det enklere for fast ansettelse. Neste tilleggsspørsmål fra representanten Kjell Ingolf Ropstad, deretter Per Olaf Lundteigen. Ropstad, vær så god. God president, når en snakker om inkluderende arbeidsliv, så det klart at arbeidsmiljøloven viktig. Derfor det skal være en lov som med på å beskytte arbeidstagerne og sikre at de kan stå lenge i arbeid. Statsråden vil ikke gjøre seg til sensor over tidligere regjering, og derfor kan jeg gjøre det. Og jeg mener opplagt at Bondevik gikk for langt. Og jeg glad for at denne regjeringen, i samarbeid med KrF, jeg har vært opptatt av at den ikke skal gå så langt i de endringene som skal komme. En skal ikke ha noen liberalisering, men en skal ha tilpassinger til et mer moderne arbeidsliv og den tiden vi lever i. Men når jeg snakker om IA-avtalen som skal inngå, så jeg glad for at statsråden signaliserer at han ønsker en ny avtale. Og det mye i avtalen som fungerer, og det noe som ikke fungerer så godt. En ser jo tydelig at det forskjeller der bedriftene til et tydelig ansvar, ledelse som gjenger inn og fokuserer på ulike viktige tiltak, så oppnår en som regel gode resultater. Men spørsmålet mitt når statsråden ønsker flere tiltak og forbedringer, hvilke tiltak han ikke synes fungerer godt i dagens avtale? Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, jeg skal vokte meg vel for å begynne å gå konkret inn på de ulike tiltakene. Jeg tror nok det både er forståelse i Stortinget og klokt av statsråden å sette seg ned sammen med partene i arbeidslivet og diskutere de ulike tiltakene og at vi gjør ting i riktig rekkefølge. Men la meg peke på en ting da. Og det er at i forhold til sykemeldingspraksis, som vi ser i dag, så har den skapt unødvendig byråkrati, både for arbeidsgiver i form av oppfølging, både i forhold til NAV når det gjelder oppfølging, og ikke minst også der lege føler det problematisk å bli mer byråkrati. Og til sjuende og slutt så er det da den sykemeldte som blir kasteballen mellom de systemene. Her ser jeg klart og tydelig vi må få en mer forenkling som gjør at man får en tettere, bedre, sømløs oppfølging overfor den sykemeldte. Målet er jo ikke å skape byråkrati med virkemidlene. Målet er jo å skape gode virkemidler som sørger for at den sykemeldte kommer seg raskt tilbake til arbeidslivet. Og siste tilleggsspørsmål går til representanten Per Olaf Lundteigen. Lundteigen, vær så god. President, i avtalens punkt om flere inkludert, å få flere inkludert i arbeidslivet, det ikke noen tilfeldighet. Det utrolig viktig samfunnsmessig mål, og en ønsker altså å få partene med på det, for det helt grunnleggende for både menneskenes verdighet og samfunnets utvikling at den har trygghet i arbeidslivet. Det blir stadig mer krevende. Vi vet at 4-årsregelen når det gjelder arbeidsavklaringspenger, den utløper da i mars neste år for 63.900, jamfør tall fra NAV i september. Og samtidig så har vi en historisk høy arbeidsinnvandring i praktiske yrker, og mange av de her konkurrerer om de samme arbeidsplassene. Det altså svært krevende. Mitt spørsmål, president, følgende. De som har delvis arbeidsevne, de som vi da skal inkludere, tiltakene overfor arbeidsgiver nå, eksempelvis det offentlige, gode nok til at de blir ansatt med sin arbeidsevne? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, det et viktig spørsmål representanten Lundteigen tar opp. Og det jo nettopp derfor vi skal se også på den biten når vi skal sette oss ned nå og forhandle med partene og drøfte tiltakene som skal inn en ny IA-avtale. Og det vil være et viktig moment å finne gode løsninger på det, for der henger man igjen i stor grad i offentlig sektor. Og så må jeg jo få lov til å si da, at representanten Lundteigens parti har sittet i regjering i 80 år før oss. Det delmålet som mest forsømt, delmål 2, som Lundteigen her opptatt av, hvorfor har ikke den forrige regjering gjort
det som Lundteigen mener man burde ha gjort de 8 årene man har sittet I regjering. Når det også gjelder arbeidsavklaringspengene, med de som utløper der, så har de 8, den forrige regjeringen sittet I 80 år uten å følge opp de menneskene I det hele tatt. Jeg har sittet I 4 år, vi har allerede start, nei, 4 uker, unnskyld. Vi har, og jeg håper at jeg kan sitte I 4 år og kanskje lenger. Og vi har allerede startet oppfølgingen på de menneskene og begynt å gi allerede 20 000 av dem en avklaring bare på de ukene vi har sittet I. Neste hovedspørsmål blir stilt av representanten Karin Andersen, og deretter Helga Pedersen, som får siste hovedspørsmål. Andersen, vær så god. President, mitt spørsmål går til arbeidsminister Eriksson. Et av de mest usosiale kuttene som Høyre og Fremskrittspartiet har avtalefestet at de skal gjøre, den kraftige kuttet I alderspensjon for uføre. Dette handler om mennesker som ikke har noen mulighet til å jobbe mer og lengre for å nulle ut virkningen av levealdersjusteringen, en ordning som Fremskrittspartiet har vært så imot at de ville fjerne den for alle. Det derfor særlig opprørende at det det første de går løs på å fjerne den halve skjermingen som den rødgrønne regjeringen fikk på plass for de som har hatt uføretrygd. De mest sårbare, de som ikke kan gjøre noen ting for å motvirke kuttene, og det mye penger, president. Full virkning av dette 6 milliarder kroner som skal suges ut av lommebøkene til de sykeste alderspensjonistene. Mange har vært uføre hele livet og har ikke hatt noen mulighet til å nulle ut denne virkningen. En rapport som kom fra organisasjonen Unge Uføre denne uka viser jo blant annet at de gjennom livet har 10 000 mindre I måneden å leve av I gjennomsnitt enn alle andre. I tillegg skal de nå oppleve å få full virkning av levealdersjusteringen I alderstrygden. Da mitt spørsmål til Fremskrittspartiet følgende. Hvorfor mener Fremskrittspartiet at uføre på alderspensjon har for mye penger, mens de på den andre siden mener at de rikeste menneskene I dette landet skal ha millioner I skattelette? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, la meg først få lov til å minne om at, og som helt riktig som representanten Andersen peker på, Fremskrittspartiet var det eneste partiet som stod utenfor pensjonsreformen. Denne regjeringen, og jeg har et klart mandat om å sluttføre pensjonsreformen på en god måte. Det ville vært oppsiktsvekkende hvis en statsråd har stått I denne sal og sagt at han ikke ville gjennomføre Stortingets vedtak. Det har vært oppsiktsvekkende. De som har innført levealdersjustering blant annet den forrige regjering, SV og Karin Andersens eget parti. Når levealdersjustering da allerede innført, så mener jeg det både naturlig og fornuftig at man har lik levealdersjustering for alle alderspensjonister. Som sørger for at man ikke havner I en situasjon der vedkommende som står og jobber med akkurat samme forutsetninger til han 67 år, som en som har jobbet delvis og delvis ufør, skal komme dårligere ut som alderspensjonist enn den som har vært ufør. Det synes jeg appellerer I alle fall ikke til at flere eldre kan stå lenger I arbeidslivet. Det vil være et urettferdig system I mitt hode når først levealdersjustering innført. Da det viktig for oss å sørge for at vi har lik levealdersjustering for alle. Da blir det oppfølgingsspørsmål til representanten Karin Andersen. Vær så god. Ja, president, Stortinget har vedtatt halv levealdersjustering for uføre som skal over på alderspensjon. Nettopp fordi de ikke kan gjøre seg nytte av det som mekanismene I pensjonsforliket, nemlig at man kan stå lengre for å nulle ut virkningen av levealdersjusteringen. Det derfor det var så viktig for SV når vi jobbet med ny uføretrygd, at denne ordningen skulle på plass. Og jeg hadde virkelig forventet at et parti som både påstår seg å ha en sosial profil, men også har vært opptatt av pensjonistene, hadde tviholdt på den skjermingen som disse alderspensjonistene har. Men det kanskje slik da at arbeidsministerens partikollega fra Fremskrittspartiet, som I dag I mange aviser, og som sier at partiet har blitt mer et parti for akademikere og rikfolk enn for vanlige folk, har rett.
ser arbeidsministeren den skjeve fordelingspolitikken som blant annet dette forslaget innebærer? Statsråd Robert Eriksson, vær så god. President, denne regjering, denne arbeidsminister, ser at Stortinget har gjort et vedtak som også innebærer at man skal evaluere pensjonsreformen og levealdersjusteringen innen 2018. Denne arbeidsministeren, denne regjering, ser også at Stortinget allerede har vedtatt ny uførepensjonsreform med igangsetting fra 1.1.2015. Og da vil jeg minne representanten Andersen om at hennes tidligere regjeringssjef, Jens Stoltenberg, som også sa at det er sjelden sånn at du enten er helt syk eller helt frisk. Alle sammen er litt midt i mellom. Det får vi et nytt uføresystem som gjør at man kan både kombinere arbeid og uføretrygd på en mye mer fleksibel måte. Det vil også da gjøre det enda mer fornuftig å ha lik levealdersjustering når først levealdersjustering er innført for alle alderspensjonister. Og mitt spørsmål tilbake da, hvordan skal du da kunne gradere de ulike levealdersjusteringene hvis du jobber i 60% og uføre i 40%? Da vil presidenten tillate maks 3 tilleggsspørsmål, og første tilleggsspørsmål blir stilt fra representanten Snorre Serigstad Valen, og deretter Lise Kristoffersen. Valen, vær så god. President, det er jo en besnærende logikk det her, men det er jo ikke til å komme bort ifra at Fremskrittspartiet med dette forslaget innfører et ganske sånn vekslende forhold til arbeidslinja. For på den ene siden så vil regjeringen gi penger, mer penger til flere mennesker for ikke å jobbe gjennom kontantstøtta, mens de som altså er syke eller etter et langt arbeidsliv har slitt seg ut og ikke har mulighet til å jobbe lenger, de skal straffes med lavere pensjonsutbetalinger. Så har vi hørt arbeidsministeren forsøksvis forklare det her, men jeg har lyst til å spørre arbeidsministeren hva han har å si til de menneskene som nå vil få utbetalt mindre pensjon uten at de selv kan gjøre noe som helst med det. Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Det denne arbeidsministeren og denne regjeringen, og ikke minst jeg kan si til de pensjonistene, er det at Stortinget har vedtatt en pensjonsreform med levealdersjustering. Denne regjeringen er opptatt av en klar sosial profil, men vi er også opptatt av en klar rettferdighet i måten vi organiserer og tilrettelegger politikken på. Derfor så er det rettferdig at alle alderspensjonister får samme levealdersjustering. Det vil også gjøre at man får et mer enklere avbyråkratisert system, som gjør at man også får en riktigere måte å beregne pensjonene på. Jeg synes det er fornuftig, jeg synes det er bra å sørge for at vi har rettferdighet i pensjonssystemet, at denne regjeringen forholder seg til Stortingets vedtak. Selv om Fremskrittspartiet var imot pensjonsreformen, så må vi forholde oss til Stortingets vedtak, når det har vært oppsiktsvekkende, og at vi da gjennomfører det på en rettferdig måte, og at rettferdighetsprinsippet ligger til grunn, det synes jeg er veldig bra. Neste tilleggsspørsmål vil bli stilt fra representanten Lise Kristoffersen og deretter Kjell Ingolf Ropstad. Kristoffersen, vær så god. President, jeg registrerer at statsråden i denne saken prøver å skyve de med graderte pensjoner foran seg. Det er jo et byråkratisk argument som jeg regnet med at vi ville få færre av fra denne regjeringen. Men jeg synes det er et kunstig argument at det er synd på oss som har jobbet og tjent pensjon hele livet, at vi beholder en liten fordel for de som ikke har hatt den muligheten. Vi får nok mer, vi som har jobbet hele livet, å leve av som alderspensjonister, enn dem som aldri fikk muligheten til å jobbe. Og det er jo ikke bare levealdersjusteringer vi snakker om her. Ut ifra regjeringsplattformen så kan det jo også se ut som det spøker for barnetillegget mens de er uførepensjonister. Så jeg lurer på, president, hva galt har de uføre gjort som får Høyre- og Fremskrittspartiregjeringen til å ta fra dem de små fordelene de måtte ha? Takk. Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president, la meg være nøyaktig presis på at de uføre har ikke gjort noe galt. Vi skal sørge for at de uføre får en god inntektssikring også i fremtiden. Det er denne regjeringen opptatt av. Men denne regjeringen er også opptatt av et rettferdig system. Vi er opptatt av, og jeg må jo virkelig si at jeg blir litt sånn overrasket, president, når
representanten Kristoffersen kaller det et byråkratisk argument i forhold til gradering av uføretrygd. Var ikke det som var hele poenget når den forrige regjeringen med et enstemmig storting gikk inn for en gradering, at man kunne lettere kombinere trygd og arbeid for at den enkelte skulle bli hjelpet til å kunne ta ut sin arbeidsevne på en positiv måte. Hvis det plutselig nå har blitt byråkratisk, og at Arbeiderpartiet har gått bort fra arbeidslinja, så synes jeg det veldig overraskende. For denne regjeringen så er det veldig viktig å legge til rette for at man motiverer og gjør det enkelt for den enkelte å ta i bruk sin arbeidsevne, og at man også har noe igjen for å gjøre det. Og det synes jeg en god, rettferdig politikk, og det står denne regjeringen for. Siste oppfølgingsspørsmål kommer fra representanten Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad, vær så god. God president. Jeg må innrømme at jeg smiler litt når jeg hører på de rødgrønne. For det oppfattes som at selv om regjeringen har bestemt seg for noe, så er det sånn det blir. Og da vil jeg minne Stortinget om at den nye parlamentariske situasjonen gjør at regjeringen trenger flertall for at saken skal bli vedtatt. Og KrF ønsker ikke å fjerne den halvering av levealdersjusteringen som de uføre har. Og når man snakker om levealdersjustering, snakker om pensjonssystem, så er det kompliserte saker. Men jeg synes det er rimelig at min generasjon, vi som lever litt lenger sannsynligvis, da beregningene viser det, at vi kan kompensere med det med å jobbe litt lenger. Men det er ikke like enkelt for en som er ufør, som ikke har mulighet til å jobbe, å kompensere for at han kommer til å leve lenger med å jobbe lenger, for han kan ikke jobbe. Og det poenget håper jeg at statsråden og regjeringen er jo ser og vurderer før det kommer med en sak til Stortinget. Men jeg ønsker å utfordre statsråden på hvordan han tenker å få gjennom saken i Stortinget. Statsråd Robert Eriksson, vær så god. Ja, president. Denne regjeringen vil ta naturlig nok Stortinget på det dypeste alvor. Vi skal legge fram saker for Stortinget som vi mener rettferdig, og jeg er ganske sånn overbevist om å kjenne jo Kristelig Folkeparti som et parti som også er veldig opptatt av rettferdighet, og at det også skal lønne seg å jobbe, og at man har gode incitamenter på det. Så jeg føler meg ganske trygg på at vi skal klare å komme fram til gode, fornuftige og rettferdige løsninger, både på det som gjenstår i pensjonsreformen og andre saker med Kristelig Folkeparti og Venstre i Stortinget. Neste hovedspørsmål vil bli stilt fra representanten Helga Pedersen. Pedersen, vær så god. President, mitt spørsmål er til kommunalministeren. En av de store og viktige oppgavene som norske kommuner har, det er å sikre et godt barnehagetilbud. Da Høyre satt i opposisjon, så opplevde vi at de ofte var veldig kritisk til de ambisjonene vi hadde på barnehageområdet, til tross for en storstilt utbygging av barnehageplasser i den perioden. For ett år siden, omtrent her i Stortinget, så utfordret vi Høyre på deres egne ambisjoner om at kommunene skal legge til rette for løpende opptak. Og daværende familiepolitisk talskvinne i Høyre, Linda Hofstad Helleland, sa da, sitat, «I vårt alternative budsjett må vi forholde oss til det rødgrønne systemet som gjelder, men vi skal selvsagt finne pengene som trengs når vi kommer i regjeringskontorene neste høst. Det samme gjelder for løpende opptak i barnehagene. Høyre har enda ikke vedtatt vårt nye program, og det vil jo ikke gjelde før i neste stortingsperiode», sitat, slutt. Status nå, det er at Høyre har vedtatt sitt nye program, og der står det at man skal sørge for at kommunene legger til rette for løpende opptak. Men vi kan konstatere at programmet tydeligvis ikke har begynt å gjelde enda. I det kommuneopplegget som vi la frem for noen uker siden, der la vi inn penger til utvidelse av retten til barnehageplass og en opptrapping mot to opptak. Men da tilleggsproposisjonen fra Høyre og Fremskrittspartiet kom i forrige uke, da kunne vi se at det de syntes var for lite ambisiøst i fjor, det var alt for ambisiøst i år og etter valget. Jeg har registrert at kommunalministeren snakker mye om forenkling, men hvorfor er det da sånn at det er viktigere for Høyre å prioritere store skattekutt dem som har mest fra før, fremfor å forenkle hverdagen til norske småbarnsfamilier?
Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, når ikke presidenten påpeker det, så bør kanskje jeg gjøre det, nemlig at dette er et spørsmål som ligger under en annen statsråd. Og det er praksis i Stortinget at man stiller spørsmålene til den statsråden som har ansvaret. Men jeg velger likevel å svare på det, fordi at det er litt spesielt at en regjering som har sittet i 8 år, og som helt frem til stortingsvalget argumenterte imot 2 opptak fordi at det var for dyrt, plutselig finner ut at det skal man legge inn i budsjettet på vei ut av departementskontorene. Det tror jeg kanskje sier mest om den regjeringen som var på vei ut, enn den regjeringen som har kommet inn, som ikke har i sin plattform at vi skal gjennomføre 2 barnehaveopptak. Det vi har valgt å prioritere i budsjettet for neste år, det er det vi har lovet, nemlig likebehandling mellom kommunale og ikke-kommunale eller private barnehaver. Det er viktig for mange småbarnsforeldre. Det er viktig for tilbudet og mangfoldet innenfor barnehavesektoren. Og vi gjennomfører også andre tiltak i budsjettet som bidrar til at familiene har større valgfrihet. Helga Pedersen til oppfølgingsspørsmål. President, jeg synes ikke jeg fikk noe veldig godt svar på det spørsmålet jeg stilte, nemlig hvordan en statsråd, en regjering som er så opptatt av å forenkle i retorikk, ikke prioriterer det i politikk og gjennom budsjettet. Og når det står i Høyre sitt program at man vil legge til rette for at kommunene kan gjennomføre løpende opptak, så er det vanskelig å forstå det på noen annen måte enn at det er noe Høyre har lovt sine velgere. Og jeg synes også det er litt overraskende at kommunalministeren prøver å springe fra sitt ansvar på dette området, for det er jo ikke sånn i dag at kommunene ikke kan gjennomføre løpende opptak, men det koster penger å gjøre det, derfor er det viktig at det kommer penger til dette i kommuneopplegget. Og derfor er mitt spørsmål, vil kommunalministeren bidra til at kommunene i årene som kommer får penger til å innfri Høyre sine veldig klare valgkampløfter? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, i fare for å bli i overkant formell, så la meg bare gjenta at det er en annen statsråd som er konstitusjonelt ansvarlig for de spørsmålene som reises. Og at de spørsmålene som reises i spørretimen, det knytter seg da til regjeringsplattformen. Men når det er sagt, så er det også forskjell på løpende opptak og på 2 barnehaveopptak. Løpende opptak kan kommunene legge til rette for på annen måte enn at storting og regjering skal vedta 2 opptak. Og det er også slik at vi i vårt tillegg til budsjettet for 2014 opprettholder veksten i frie inntekter til kommunene, ja, vi øker det faktisk litt i forhold til den rødgrønne regjeringen. Og det bør jo de rødgrønne partiene ta inn over seg, at partier som da brukte hele valgkampen å si at en Høyre-FRP-regjering ville rasere kommuneøkonomien, faktisk har styrket kommunenes frie inntekter. Og ja, vi kommer til å legge til rette for en god og solid og forutsigbar økonomi for kommunene i årene som kommer. Det blir 3 oppfølgingsspørsmål, og første oppfølgingsspørsmål kommer fra representanten Rigmor Aasrud. Og presidenten vil understreke at det må relateres ikke bare til hovedspørsmålet, men også til kommunalministerens ansvarsområde. Aasrud, vær så god. Ja, president. Jeg registrerer at statsråd Sanner ikke vil svare på konkret om barnehagespørsmål, men la meg likevel relatere mitt spørsmål til barnehager. For vi har jo gjennom de siste årene hørt at Høyre har nye ideer og bedre løsninger. Det har vært et mantra som har gått gjennom flere år. Og jeg regner jo med at Høyre da ikke bare har nye ideer, men også bedre løsninger på en del spørsmålstillinger. Og når det gjelder styring til kommunesektoren, så kan jo det enten gjøres gjennom rammer, penger, eller det kan gjøres gjennom lover og forskrifter. Og vi har hørt statsråd Sanner si at man skal satse mer på lokaldemokratiet, mindre lover og regler. Man gir også mindre penger til kommunene da, for å kunne gjennomføre det som står i Høyres program om barnehageplasser. Hvilke virkemidler ser da statsråd Sanner for seg at man skal styre kommunene etter for å nå de målene som er i Høyres program? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god.
Ja, president, la meg først si at jeg har svart på spørsmålet om barnehaver. Jeg har svart på at vi har prioritert det regjeringen har lovet, nemlig økt likebehandling av kommunale og ikke-kommunale eller private barnehaver. Det var også et løfte som rødgrønne regjeringen ga, men som den rødgrønne regjeringen valgte å bryte. Og tilsvarende gjaldt to barnehaveopptak, så mente de rødgrønne partiene og Arbeiderpartiet særdeleshet at det var nærmest uansvarlig og for dyrt før valget, men på vei ut av regjeringskontorene så fant man ut at det passet å putte inn i et budsjett man ikke fikk ansvaret for. Så vi følger opp de løftene som Høyre-FRP-regjeringen har gitt, og vi skal måles på det som står i vår plattform, og det er jeg sikker på vi kommer til å levere på. Og ja, vi skal sikre at kommunene har solid og god og forutsigbar økonomi i årene som kommer, som gjør at kommunene kan ta sitt ansvar til å sørge for gode barnehavetilbud til landets småbarnsforeldre. Neste tilleggsspørsmål kommer fra representanten Trygve Slagsvold Vedum, og deretter Torgeir Knag Fylkesnes. President, det et tegn på at en statsråd har en dårlig sak når han begynner å skyve det formelle foran seg hele tiden, i stedet for å stå opp for den politikken en statsråd har ansvaret for. Og i den rødgrønne perioden så prioriterte vi først full barnehageoppdekning, for vi mente at det var det viktigste. At den skulle ha full barnehagedekning i hele landet, at det var en stor valgfrihetsreform som vi gjennomførte. Når vi hadde gjennomført det, så økte kontantstøtten til 5 000 kroner for de minste barna, for vi mente at det også ga større valgfrihet for småbarnsfamilier. Så var det neste prosjektet vi nå satte i gang, var 2 årlige barnehageopptak. Og vi gir de pengene gjennom kommunalministeren sitt budsjett, at vi ønsker å styrke kommunenes mulighet til å gjennomføre 2 årlige barnehageopptak. Høyre kalte det i fjor at det var dramatiske konsekvenser for småbarnsfamiliene når de måtte vente et helt år for å få barnehageplass. Hva er forskjellen fra i fjor til i år? Er det fortsatt dramatiske konsekvenser når småbarnsfamilier må vente et helt år, eller har det vært klokere å innføre 2 opptak som den forrige regjeringen ønsket? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. Ja, president, la meg starte med å gi honnør til veksten i antall barnehaveplasser og den barnehavereformen som ble vedtatt. Det mener jeg er en reform som den rødgrønne regjeringen gjennomførte, som også vil stå i ettertid. Det var ikke gjennomført så mange andre reformer, men den reformen ble gjennomført, og den var viktig, og den var viktig for landets småbarnsforeldre. Så la meg gjenta når det gjelder 2 barnehaveopptak, at det har ikke Høyre-FRP-regjeringen lovet. Vi leverer på det vi har lovet i vår plattform, og det er likebehandling av kommunale og ikke-kommunale barnehaver. Det løftet også de rødgrønne gitt, men de holdt det ikke. Og 2 barnehaveopptak mente Arbeiderpartiet var nærmest uansvarlig før valget, og så foreslo man det i et budsjett man ikke skulle ha ansvar for. Så enkelt er det. Men så er det klart at vi skal legge til rette for en god kommuneøkonomi i årene som kommer, som gjør at flere kommuner kan gjennomføre løpende barnehaveopptak. Det mener jeg både riktig og også ønskelig. Og siste tilleggsspørsmål kommer fra representanten Torgeir Fylkesnes. Og presidenten vil igjen minne om at representantene bør stille spørsmål som er relatert til statsrådens område. President, det hersker full forvirring om hvem som egentlig har ansvaret for barnehagene. Vi stilte spørsmål, vi hadde en nøyaktig lignende situasjon forrige uke, der statsminister Solberg svarte på spørsmål. På utfordring fra, til slutt var det Rigmor Aasrud, så svarte hun: vi skal gjøre kommunene i stand til løpende opptak. Så kom budsjettet forrige uke. Der gikk den nye regjeringen bort fra å øke barnehageplassen sånn at man skulle trappe opp mot løpende opptak. Altså det er kommunene, altså det er kommunalministeren som skal da gjøre kommunene i stand til løpende opptak, som en langt dyrere løsning enn 2 opptak, altså en mye mer ambisiøs ordning. Så mitt spørsmål til kommunalministeren er: på hvilken måte skal man gjøre kommunene i stand til å gjøre løpende opptak? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, nå er det ikke, det er ikke noen forvirring om hvem som har ansvaret for barnehavene. Det konstitusjonelle ansvaret ligger under kunnskapsministeren, og mitt ansvar, det er kommunene. Og vi er opptatt av at kommunene skal ha en forutsigbar og god økonomi.
og på den måten kan man legge til rette for løpende opptak, hvis det er det kommunene prioriterer. Og for denne regjeringen så er det viktig også å respektere det lokale selvstyret. Norge er et mangfoldig land, hvor det er ulike utfordringer i bygd og i by, og da er det viktig at vi har mest mulig ansvar i kommunene, slik at de kan prioritere hva de mener er viktig. Og noen kommuner vil legge til rette for løpende opptak innenfor de rammene de har. Andre kommuner vil prioritere noe annet. Sak 1 er dermed ferdigbehandlet, og Stortinget går videre til sak nummer 2, som er den ordinære spørretimen. Det blir en rekke endringer i den oppsatte spørsmålslisten, og presidenten viser i den sammenheng til den oversikten som er omdelt på representantens plasser i salen. Spørsmål 1 er utsatt, og det første spørsmålet vil da bli stilt fra representanten Snorre Segerstad Valen til finansministeren. Det er spørsmål nummer 2. Valen, vær så god. President, mitt spørsmål går til finansministeren. Garantiene for norske bankinnskudd er viktig for stabilitet og trygghet i den norske økonomien, og for alle oss som har penger i banken. EU jobber med nye regler for innskuddsgaranti for bankinnskudd, noe som kan føre til et press for å svekke den norske ordningen. Så hva vil statsråden gjøre for å sikre at norske interesser blir varetatt i de pågående forhandlingene i EU? Og da gir jeg ordet til finansminister Siv Jensen. President, i Norge garanteres bankinnskudd opp til 2 millioner kroner per innskyter per bank. Solide banker og god troverdig innskuddsgarantiordning er viktige deler av norsk finansregulering, og det bidrar til stabilitet og ro rundt bankene. Særlig er dette viktig i økonomiske nedgangstider. Jeg vil følge opp det gode arbeidet som med støtte fra alle de politiske partiene på Stortinget hittil har vært gjort for å beholde den norske innskuddsgarantiordningen. Dette har jeg også tydelig understreket i den tilleggsproposisjonen som regjeringen la frem sist fredag. I EU er dekningsnivået for innskuddsgarantiordningen harmonisert til 100 000 euro i alle EU-land. Bestemmelsen er foreslått videreført i en større revisjon av innskuddsgarantidirektivet som det nå arbeides med i EU. Europaparlamentet vedtok førstegangsbehandling av saken i februar 2012. De tok inn en bestemmelse når de behandlet saken i februar 2012, som ivaretar Norges behov for å beholde gjeldende dekningsnivå. Kort tid før regjeringsskiftet så har Europaparlamentet og rådet gjenopptatt trilogforhandlinger om innskuddsgarantidirektivet. Finansdepartementet ble i begynnelsen av oktober kjent med at det i disse trilogforhandlingene mellom Europaparlamentet, rådet og kommisjonen ble drøftet en konkret overgangsordning for Norge, der historiske innskudd per en viss dato kan beholde gjeldende dekningsnivå i 5 år fra direktivet trer i kraft. Jeg vil fortsette å arbeide aktivt for at Norge kan videreføre vår innskuddsgarantiordning på permanent basis. Men vi kan heller ikke lukke øynene for den diskusjonen som faktisk skjer i EU. Jeg har derfor denne uken sendt brev til alle sentrale personer som deltar i trilogforhandlingene for å understreke at den nye regjeringen fullt ut støtter den forrige regjeringens arbeid i denne saken. Videre argumenterer jeg både prinsipielt og praktisk, eller på både prinsipielt og praktisk grunnlag mot en deling mellom historiske og nye innskudd. Et slikt skille vil være umulig å innføre, noe Finans Norge også har understreket i sitt brev av 5. november i år til partene i trilogforhandlingene. I brevet som jeg nå har sendt, tar jeg til ordet for at en eventuell overgangsperiode må gjøres mye lenger enn 5 år. Etter de siste direktivutkast som vi er kjent med, så opererer EU selv med overgangsregler frem til 2027, og det er først da at EU selv kan snakke om harmoniserte regler i EU. En god og troverdig innskuddsgarantiordning bidrar til at kundene kan stole på at sine bankinnskudd er trygge, og til at bankinnskudd er en god og stabil kilde til finansiering for bankene. Representanten Valen til tilleggsspørsmål.
Takk, president, og takk for svaret. Jeg veldig glad for at finansministeren så tydelig på at hun vil jobbe aktivt for å beholde den norske ordningen slik som den Så kan hun jo legge til at hvis finansministeren argumenterer prinsipielt mot overgangsordninger, som jeg enig, så er det jo ikke så viktig hvor lang overgangsordningen egentlig er. Overgangsordninger er også noe som først er aktuelt hvis vi taper den aktuelle saken. Jeg mener Norge har en god sak. Det er jo ikke sånn at det er kapitalflukt til Norge selv om vi har en høyere grense for innskuddsgarantier enn det EU har. Men jeg er jo likevel noe bekymret, og jeg lurer derfor på hva finansministeren vil gjøre om Norge ikke når fram i forhandlingene. Statsråd Jensen. Ja, president. Jeg mener vi må ta et stadium av gangen. Utgangspunktet nå er å argumentere for det permanente unntaket og holde fast i det. Men samtidig så understreker jeg jo så sterkt jeg bare kan at det ikke er gjennomførbart å dele innskuddene. Og dessuten at en eventuell overgangstid i alle fall må være så lang som EU selv bevilger seg. Sånn at jeg mener nok at også representanten Valen bør være opptatt av lengden på overgangsordningen hvis det skulle bli en ny diskusjon. Men mitt utgangspunkt og regjeringens utgangspunkt er å konsentrere oss om å argumentere for å beholde den ordningen vi har, som er god og som fungerer godt for Norge. Representanten Valen. President, all den tid finansministeren snakker om overgangsordninger, så er det jo i debatten åpnet for at vi kan komme til å ikke nå fram med vårt primærstandpunkt overfor EU. Det vil i så fall være veldig uheldig, og det vil være alvorlig, og derfor lurer jeg på om finansministeren ser flere handlingsalternativer enn å gå med på en overgangsordning. Jeg lurer for eksempel på om finansministeren vil åpne for at den norske regjeringen tar i bruk reservasjonsretten for å hindre innføring av regelverket i Norge som svekker de norske grensene for bankinnskudd. Statsråd Jensen. President, jeg gjentar det jeg sa tidligere, nemlig at nå må vi ta et stadium av gangen. Jeg mener at det viktigste nå er at signalet og røsten som kommer fra Norge skal være like klar og tydelig som det har vært hele tiden, nemlig at vi vil argumentere for det permanente unntaket. Å begynne en stor og omfattende diskusjon om alternativer kan sende uheldige signaler når vi faktisk er helt enige om fra norsk side, på tvers av alle de politiske partiene, om at vi skal gjøre alt vi kan for å ivareta det permanente unntaket. Det er også slik, og det har jeg bare lyst til å opplyse om, at EU-delegasjonen nå følger opp de brev som jeg sendte 11. november, på samme måte som EU-delegasjonen har gjort hele tiden, nettopp gjennom samtaler med helt sentrale personer i EU. Takk, da går vi videre. Spørsmål 3, det bortfaller. Spørsmål 4 er utsatt til en senere spørretime. Og vi går da til spørsmål 5 fra representanten Jan Bøhler til helse- og omsorgsministeren. Ja, god president. Jeg vil gjerne stille følgende spørsmål til helse- og omsorgsministeren. I Europa, USA og Japan er det i det siste tiåret innført en ny generasjon strålebehandling av kreft, som kalles partikkelterapi, ofte også kalt protonbehandling. Den gir en sterkere og mer presis effekt, og det er anslått at den kan få avgjørende betydning for ca. 1500 pasienter per år i Norge. En arbeidsgruppe har foreslått å bygge tre slike sentra i Bergen, Trondheim og Oslo. I valgkampen ville Høyres Bernt Høie ikke svare på hvordan de stilte seg til dette. Hvordan vil statsråden følge opp planene om å bygge sentre for partikkelterapi eller protonbehandling i Norge? Statsråd Høie. President, partikkelterapi og spesielt protonbehandling er i økende grad tatt i bruk internasjonalt. Det er grunn til å tro at partikkelterapi vil være å foretrekke framfor konvensjonell stråleterapi for stadig flere kreftformer. Partikkelterapi gir mindre skade til omkringliggende vev og er spesielt viktig ved strålebehandling i forhold til barn og unge. I foretaksmøtet i september under den forrige regjeringen fikk de regionale helseforetakene i oppdrag om å gjennomføre en idéfasearbeid for etablering av regionale protonsentre i Oslo, Bergen og Trondheim og Tromsø. Helse Vest ble bedt om å lede arbeid med bidrag fra de andre regionale helseforetakene. Det skal utformes et mandat med mål, forutsetninger og rammer for prosjektet,
og beskriver behov for ressurser og plan for gjennomføring av en konseptfase. Arbeidet skal gjennomføres innen 1. desember 2014. Det er lagt til grunn at det skal etableres en koordinerende enhet ved et av Betronsentrene som får ansvar for å sikre geografisk rettferdig fordeling av pasientene og for koordinering av felles protokoller som pasientene skal behandles etter. Videre skal det planlegges for utvikling av en nasjonal samarbeidsmodell hvor universitetsklinikker som har protonenheter samarbeider med øvrige klinikker uten anlegg og at det etableres en nasjonal forskningssamarbeid på partikkelterapi. Jeg mener at etablering av partikkelterapi i Norge vil være et betydelig løft for kreftpasientene og for den pasientrettede forskningen. For å sikre norske kreftpasienter tilgang til protonterapi inntil Norge har bygget opp eget behandlingstilbud, er det nylig gjennomført en anskaffelsesprosess som har inngått avtale med protonsenteret i USA og i Europa. Avtalen innebærer at det skal være tilgjengelige behandlingsplasser for norske pasienter som fyller indikasjon for behandling, og avtalen vil gjelde fra høsten 2013. President, jeg vil følge opp arbeidet som er startet opp med å etablere Betronsenteret i Norge. Jeg er også opptatt av at norske helsepersonell skal få muligheten til å bygge opp sin kompetanse på protonterapibehandling, inntil vi kan tilby den type behandling i egne sentre i Norge. Det er derfor viktig at norsk helsepersonell gis mulighet til å følge pasientene til de sentrene som har avtale med og hospitere det. Og dette vil jeg følge opp for de regionale helseforetakene, slik at vi sikrer oss når man eventuelt da foretar disse betydelige investeringene i denne type tilbud i Norge, at vi faktisk har brukt tiden frem til det, til å bygge opp nødvendig kompetanse til å kunne ha en full utnyttelse av disse sentrene når de eventuelt er etablert. Representanten Bøhler til tilleggsspørsmål. Ja, jeg takker for et positivt svar, og at man følger opp den tråden som var startet på nå i sommer, og det er sånn at Norge har vært på etterskudd der, så det er behov for å gire opp. Da har jeg et oppfølgingsspørsmål. Når det gjelder de avtalene som gjelder å få til at de pasientene som absolutt trenger den type behandling, det er anslått at det kan være opp mot 1500 i året i Norge hvor det kan være avgjørende. Til nå så har det på 5 år, det tallet jeg har fått oppgitt, ligget opp i bare en cirka 40 stykker som har vært sendt til utlandet for den typen behandling. Betyr det statsråden nå sa om at man vil inngå nye avtaler, at man får et mye større volum på antallet som kan få tilgang på denne typen behandling i de årene vi må vente enda på de nye sentrene i Norge, for det er klart det vil ta en god del år. Hvor stort vil det volumet være på antall som kan få protonbehandling nå eller protonterapibehandling i utlandet i de kommende årene, mens vi venter på våre egne sentre? Statsråd Høie. Ja, president, som jeg sa i mitt svar, så er det nå inngått avtaler med senteret både i Europa og i USA. Og dette er på bakgrunn av det oppdraget som departementet i 2012 ga helsedirektoratet med å etablere et strålebehandlingstilbud med protonterapi til norske pasientene. Avtalen den innebærer at det skal være tilgjengelige behandlingsplasser for norske pasienter som fyller indikasjonen for sånn behandling. Avtalen gjelder for 2 år, med muligheten forlengelse inntil 2 år om gangen, hver gang på 1 år, til sammen 4 år. Og dermed vil avtalen dekke behandlingen til norske pasientene frem til 2017. Representanten Bøhler til tilleggsspørsmål. Nå spurte jeg om statsråden kunne si noe om hvilket antall man tar høyde for i de avtalene, for avstanden mellom det antall som har fått den type behandling til nå, en cirka 40 stykker på 5 år, og det som er behovet anslått i denne rapporten om planlegging av norske sentra opp mot 1500. Og det er jo veldig alvorlige kreftformer hvor svulstene sitter vanskelig til, som for eksempel bukspyrt kjertelkreft, prostatakreft, magetarmkreft, rektumkreft og så videre, hvor man ser at dette behovet er stort. Så jeg skulle gjerne fått et mer presist svar på hvilken volum man legger opp til. Og den andre tilleggsspørsmålet jeg har til slutt, president, er når statsråden ser for seg at de nye protonterapisentrene i Norge kan være etablert. Du nevnte at det ville være et forstadieprosjekt, eller et annet ord du brukte, frem til neste høst, men når vil vi kunne være i mål og ha de på plass? Statsråd Høie.
Ja, president, til det første spørsmålet så det ikke, ja, innebærer ikke avtalen at det er inngått en forhåndsbetaling eller forpliktelse for de regionale helseforetakene om hvor pasientene skal sendes eller hvor mange pasienter som skal sendes. Betalingen den utløses når pasienten sendes til behandling, og protonterapi finansieres som annen helsehjelp i spesialisthelsetjenesten over de regionale helseforetakenes basisrammer. Det er lagt til grunn at behandlingen kan være aktuelt for om lag 50 pasienter årlig fra 2014, at de fleste er da barn som skal ha kurativ strålebehandling som tilbys protonstråling. Dette vil da utgjøre om lag 30 pasienter årlig. Etter hvert som ordningen blir tatt i bruk vil, i fagmiljøet vil antallet pasienter øke, og ifølge helsedirektoratet er antall pasienter i vil antall pasienter i 2016 utgjøre nærmere 100, med forventet nivå på 350-400 pasienter i 2020. Det er det siste spørsmålet, så kan jeg ikke svare på det nå, fordi dette er nettopp de tingene for studiet skal gi svar på. Takk, da går vi videre til spørsmål 6, og det er fra representanten Knut Storberget til landbruks- og matministeren. Ja, president. Jeg benytter anledningen til å ønske landbruksministeren velkommen til Stortingets talerstol for første gang. Jeg ser frem til mange slag. Jeg har følgende spørsmål. Landbruksministeren uttaler om norsk landbrukspolitikk til VG helg 2. november at, citat, samtidig finnes det så mange støtteordninger uten rasjonelle begrunnelser som har dukket opp de siste årene bare på grunn av lobbying fra bondeorganisasjonene, citat slutt. Kan statsråden forklare og spesifisere hvilke støtteordninger som ikke har rasjonell begrunnelse, og som kun har oppstått på grunn av lobbying fra bondeorganisasjonene? Statsråd Listhaug. Ja, president. Først må jeg takke for anledningen til å komme til Stortinget for første gang som statsråd. Regjeringen styrer på grunnlag av samarbeidsavtalen, hvor det står at jordbruksavtaleinstituttet skal opprettholdes. Gjennom disse forhandlingene er det utviklet et omfattende virkemiddelapparat med mange ordninger. Og mange kryssende hensyn blir forsøkt ivaretatt. Det er kommet inn mange ordninger, både etter forslag fra staten og jordbruksorganisasjonene, og begrunnelsene kan hver for seg være mer eller mindre gode, og ha som formål å bidra til å løse sentrale, men også mer perifere problemstillinger. Det er problemstillinger som i andre sektorer ville vært opp til næringen selv å ta ansvar for. I sum har det gitt et komplekst og uoversiktlig system. President, jeg har ambisjon om å modernisere og forenkle jordbruksavtalen og virkemidlene i landbrukspolitikken. Det vil gjøre hverdagen enklere for de næringsdrivende, og det er viktig for å avbyråkratisere for å redusere ressursinnsatsen i forvaltningen og for den landbrukspolitiske debatten. Ikke minst vil jeg vurdere ordningene sin rasjonalitet med utgangspunkt i den vektleggingen regjeringen har i landbrukspolitikken. I Sundvolden-plattformen står det at hovedformålet med landbrukspolitikken skal være en kostnadseffektiv matproduksjon, og at regjeringen vil innrette de statlige overføringene slik at de bidrar til økt produksjon. Forenkling er også omtalt på en offensiv måte i den siste landbruks- og matmeldingen, men til nå har forenkling i landbrukspolitikken vært noe alle har vært for, i prinsippet. Den rødgrønne regjeringen greide aldri å levere forenkling i praksis, og det, president, skal jeg få til. Representanten Storberget. President, dette var jo strengt at jeg ikke svar på spørsmålet. Jeg er helt enig at man kan gå inn i en debatt om norsk jordbrukspolitikk og stille spørsmål om rasjonale og hensiktsmessighet, og også forenkling og uoversiktlighet, slik statsråden nå påpekte og hadde i sitt svar. Uenigheten ligger jo på mange måter ikke metodisk der. Men det påstås altså i denne artikkelen at det finnes støtteordninger som er uten rasjonelle begrunninger, og som har dukt opp bare på grunn av lobbying. Og mitt spørsmål, og jeg må nesten gjenta det, for jeg synes at debatten rundt en av våre viktigste primærnæringer fortjener klart svar fra en statsråd som har store ambisjoner på feltet, at man faktisk da er konkret og spesifiserer hvilke ordninger er det som er uten rasjonelle begrunnelser og som bare har kommet fram på bakgrunn av lobbying. Statsråd Listhaug. Ja, president, jeg har nå hatt møte med bondeorganisasjonene og har satt i gang en prosess med å få til god dialog med dem. Et av de forholdene som jeg har utfordret deg på er nettopp
hvilke ordninger de mener at vi kan se nærmere på. Jeg har lagt opp et løp der vi skal ha en full gjennomgang av alle støtteordninger, og med formål om å redusere antallet. Jeg vil gå gjennom ulike former for prosjektmakeri, infrastrukturstøtte, ordninger under landbrukets utviklingsfond, under ordninger med spesielle miljøtiltak i jordbruket og under regionale miljøprogram, for å nevne noen eksempel. Men jeg kommer ikke til å starte en detaljert diskusjon om enkeltordninger på dette tidspunktet, fordi at jeg mener det viktigste nå er å jobbe fram mot det tilbudet som staten skal gi i jordbruksforhandlingene i 2015, og at vi må se helhetlig på det, president. Representant Storberget. Ja, president, jeg registrerer at vi fortsatt ikke får svar på en ganske bastant påstand overfor media, like etter at man tiltrådt som statsråd, og som jo mange venter på i spenning. Hva er det som innebærer at man har støtteordninger som ikke er rasjonelle? Men siden man nå er i Stortinget, og hvor man har full informasjonsplikt, så vil jeg også tillate meg å spørre, siden statsråden har bakgrunn fra lobbybransjen, om det er noen av de organisasjonene, og i så fall hvilke organisasjoner hun har bistått som lobbyist inn mot matbransjen, jordbruket, som da har kunnet resultere i støtteordninger som ikke er rasjonelle, og som bare er drevet fram på bakgrunn av lobbying. Hvilke organisasjoner har hun selv bistått? Statsråd Listhaug. President, det er sånn at når det gjelder disse støtteordningene, så vet oss det at de som er støtte i Landbruksdepartementet før meg, har hatt ganske tette bindinger til bondeorganisasjonene. Enkelte til og med kommet derifra i ulike verv. Sånn at det var bakgrunn for at jeg da nevnte at det her har vært en tett samarbeid og lagt til rette for lobbyvirksomhet. Når det gjelder det konkrete spørsmålet, så har jeg som kjent for representanten Storberget underskrevet en avtale med det firmaet jeg jobbet med før, og derfor så kan ikke jeg komme inn på hvilke organisasjoner eller andre som jeg har hatt som kunder. Men jeg kommer til selvfølgelig å vurdere min habilitet dersom det skulle oppstå situasjoner som krever det. Det kan jeg forsikre om, president. Ja, takk. Og da går vi videre til neste spørsmål, nummer 7, fra representanten Per Olaf Lundteigen til også landbruks- og matministeren. President, jeg vil også ønske statsråden velkommen til Stortinget. Det blir både krevende og viktig. Det skal være sikkert. Mitt spørsmål er, ifølge totalkalkylen for jordbruket viser foreløpig regnskap for 2012 at gjeldsnivået, eksklusiv leasing, er rekordhøyt på om lag 50 milliarder kroner, samtidig som omsetningen, altså sum og markedsinntekter og bevilgning over statsbudsjettet, utgjorde snaut 39 milliarder kroner. Myndighetene advarer mot husholdningenes gjeldsnivå i forhold til disponibel inntekt. Mener statsråden at jordbrukets gjeldsnivå og utvikling er økonomisk forsvarlig fremover, sett i lys av den nye regjeringens politikk for jordbruket? Statsråd Listhaug. President, representanten Lundteigen laget i sitt spørsmål en kobling mellom utviklingen i jordbrukets gjeldsnivå under den forrige regjering, med hva man skal anta kommer til å skje under den nye regjeringens politikk. Det blir et svært hypotetisk spørsmål. Ifølge jordbrukets totalregnskap fra budsjettnemnda for jordbruket, har jordbruket i 2012 en totalkapital på 102 milliard kroner og en lånekapital på 49,6 milliard kroner. Det gir en egenkapitalandel på i overkant av 50%, og som er høyt sammenlignet med det meste av annet næringsliv i Norge. Rente på lånt kapital er beregnet til 2,1 milliard kroner, som gir en gjennomsnittlig rentefot på 4,07%. Jeg antar at representanten Lundteigen tenker på med økonomisk forsvarlig er om næringen vil være i stand til å betjene sine lån, og samtidig sitte igjen med en anstendig inntekt. I det samme materialet er vederlag til arbeid og kapital beregnet til 13,8 milliard kroner, mens realrenta på lånt kapital er 1,5 milliard kroner. På makronivå har næringen derfor gode muligheter til å betjene sine lån. På enkeltbruk vil det imidlertid være betydelige forskjeller mellom de som nylig har gjort store investeringer, og de som hverken reinvesterer eller vedlikeholder.
Denne regjeringen, president, vil rette størst oppmerksomhet mot den første gruppa, nettopp fordi det disse som vil utgjøre jordbrukets framtid. Vi vil blant annet legge forholdene til rett for nye investeringer, og jeg forventer at næringsutøverne foretar gode vurderinger og legger seg på et investeringsnivå en gjeldsandel de kan betjene. Her vil også kreditinstitusjonene måtte bidra. Regjeringen vil gjennom politikken ta ansvar for gjennom å gi forutsigbare og gode rammebetingelser. President, jeg vil minne om at denne regjeringen har sittet en måned. Politikken er i liten grad utformet og satt i verk overfor næringen enda. Og i regjeringens politiske plattform sier vi imidlertid en del om hva som vil være retningen på landbrukspolitikken fremover. Regjeringen vil legge vekt på forutsigbarhet og reformer som kan gi økt lønnsomhet. Vi skal prioritere virkemidler mot heltidsbruk, som henter en større del av sine inntekter nettopp fra jordbruket. Det gir en mer forsvarlig økonomisk politikk, da det er denne type bruk som ofte er investert mest, og som er mest sårbar overfor varierende markedsinntekter og rentenivå. Vi skal gjennom politikken bidra til å redusere jordbrukets kostnadsnivå og begrensninger når det gjelder å utnytte inntektspotensial på enkeltbruk, og vi skal bruke målrettet skatteordninger for å styrke bondens stilling. Vi skal redusere byråkrati og gi næringsutøveren en enklere hverdag. President, alt dette er tiltak som vil bidra til at dyktige bønder i tida fremover både vil investere og være i stand til å betjene sine forpliktelser. Den detaljerte utformingen av politikken vil komme etter hvert, og da er jeg stor tro på at den bekymring man aner i representanten Lundteigens spørsmål vil vise seg å være ubegrunnet. Representanten Lundteigen. President, mitt spørsmål er knyttet til det som regjeringen da sikter inn fremover. Og det er helt korrekt at representanten Lundteigen har en betydelig respekt for den risiko som det er i norsk jordbruk i dag økonomisk. Finanstilsynet, som uttaler seg i tråd med finansministerens syn, advarer mot risikoen for husholdninger generelt, hvor gjeldsnivået nå er snart to ganger disponibel inntekt. For jordbruket, president, så er det langt verre. Der er gjeldsnivået nå, inklusiv leasing, om lag 1,5 gang omsetningen, eller om lag 5 ganger nettoinntekt. 5 ganger nettoinntekt, president. Og den gjelden er veldig skjevt fordelt. Ser ikke statsråden risikoproblemene ved fortsatt å ha sterke investeringer uten å ha den nødvendige inntjening på investeringene? Statsråd Listhaug? Ja, president, som jeg var inne på, så er det et skille her mellom de som har investert for lenge siden, og som har nedbetalte lån, eller i hvert fall nesten nedbetalte lån, og de som har nyinvestert. Og det er bakgrunnen for at denne regjeringen er tydelig på at vi må lage ordninger for de som skal investere, som gjør at det går an å leve av sin egen inntekt. Derfor så nevnte jeg blant annet i mitt svar til representanten Lundteigen det med å vri støtte over på de som lever av dette her på heltid. Nettopp fordi at hvis du skal betjene et stort lån, mange investerer mange millioner kroner, både skal sitte igjen med penger til å betale for lånet, og du skal sitte igjen med penger til å kunne brødfø familien. Representant Lundteigen. Ja, president. Det er helt klart at det er store skiller i jordbruket. Det er de som har investert mye, det er de som har den store gjelda, og det er de vi snakker om. Regjeringen sier at det skal investeres enda mer. Når en da samtidig sier at prisene skal heller gå ned, bevilgningene skal for sum i næringen gå ned, rentenivået er svært usikkert, det kan lige så godt gå opp betydelig enn ned, så er mitt spørsmål, fører ikke nå den nye regjeringen en rekke mennesker inn i en enda mer risikofylt situasjon, når en ønsker altså å forsterke investeringene ytterligere i en næring som ikke har nødvendig inntjening? Statsråd Listhaug? Nei, president, tvert imot så er vår ambisjon at det skal være lettere å kunne leve av jordbruket fremover. Og da er jeg nødt til å se på nettopp det som vi var inne på i forrige spørsmål, alle de støtteordningene som er, og hvordan vi bruker dem. Det viktigste er at det er bøndene som skal sitte igjen med mest, og da spesielt de som lever av dette her på heltid. Og så er jeg helt enig med Lundteigen at selvfølgelig er det sånn fremover at hvis unge skal ta over gårdsbruket, så vil det mange steder kreve store investeringer. Og det er nettopp derfor jeg er opptatt av å signalisere at investeringsregime blir viktig, investeringsstøtte blir viktig, men også hvilke inntekter du har dersom du ønsker å leve av jordbruket fremover.
Takk, da går vi videre til spørsmål 8, som også til landbruks- og matminister Listhaug fra representanten Kjell Idar Juvik. Ja, president. Statsministeren svarte på et spørsmål om ostetoll under Nordisk Råds møte her i Oslo 29. oktober, at hun var uenig i dagens bruk av tollsats på ost. Senere ser vi at landbruksministeren har signalisert at regjeringen ikke vil endre på ostetollen per i dag. I de borgerlige partiene sin samarbeidsavtale er det heller ikke noe omtale av ostetollen. Min påstand er da at regjeringen her har dermed gitt en motstridende signal når det gjelder opprettholdelsen av ostetollen. Og spørsmålet mitt til ministeren er da, president, hva er regjeringens politikk vedrørende ostetollen videre fremover? Statsråd Listhaug. President, det er ingen motsetning mellom det statsministeren har sagt i Nordisk Råd og det jeg har signalisert i ulike medier. Utgangspunktet for vår vurdering er at regjeringen er uenig i beslutningen om endring av tollsatsene for ost og kjøtt fra 2013, som den forrige regjeringen gjennomførte. President, denne regjeringen vil ikke fremme slike forslag i kommende fireårsperiode. Tollendringene er blitt et svært negativt mottatt i EU, og vi legger stor vekt på et godt samarbeid med vår viktigste handelspartner og naboer i EU i fortsettelsen. Det gjelder generelt, men også i denne saken. Regjeringen må samtidig ta hensyn til at tollendringer blir opplevd som en viktig sak for gruppe i Norge, som landbruket og næringsmiddelindustrien. Tollendringene er også en del av premissgrunnlaget for de prisøkningene som er forutsatt på ost og kjøtt i tilknytning til gjeldende jordbruksavtale. Som kjent løp denne avtalen ut første halvår 2014. President, med andre ord krever denne saken en grundigere behandling enn det som kan gjennomføres på noen få uker før vårt budsjett ble lagt fram. Dette forandrer ikke regjeringens syn på saken, men innebærer at vi tar oss tid til en forsvarlig saksbehandling før endelig beslutning blir tatt. Uvik? Ja, president, da konstaterer jeg at man ønsker å endre tollen på ost. Når den ble innført, så ble det spådd prissjokk og mindre utvalg av ost. Det har ikke skjedd. Fra 1998 til 2012 så har faktisk importen av landbruksvarene fordoblet seg, og man har også økt kvoter. Dette er skremselspropaganda fra Høyre, Fremskrittspartiet og Venstre som ikke har slått til. Men det har derimot ført til en større oppmerksomhet fra EU på denne saken, og gjort denne saken mer betent mellom EU og Norge enn den i virkeligheten har behøvd å være gjort. Og det er det som er poenget, for her snakker vi ikke om spesialoster fra Europa, men vi kommer for å holde dette ostene som vi trenger hver dag i forhold til matpakkeost og pizzaost. Og det er for å opprettholde eksistensen til 40 000 melkebønder og råvarer til norsk næringsmiddelindustri som trenger det. Og spørsmålet mitt er da til ministeren. Har det her skremselspropaganda skjedd til? Har ostimporten gått ned i 2013? Og er det vært et dårligere tilbud på ost i ostediskene nå enn for eksempel for et års tid siden? Statsråd Listhaug. Ja, president, det er jo sånn at vi har tollfrie kvoter, som er ganske betydelige, og som Norge benytter seg av. Så har jeg også registrert at enkelte ostehandlere og forbrukere har uttalt i media at de mener at utvalget har blitt dårligere, og det er jo noe som en forbrukerminister, matminister, også må skrive seg bak øret. Men som jeg sa tidligere, så er det viktigste for oss det å få gjort en forsvarlig og god saksbehandling i denne saken her, og derfor så kommer vi til å bruke litt mer tid på å bestemme oss for hvordan vi skal håndtere saken. Det er ingen tvil om at denne saken har skadet forholdet til EU. Jeg mottok en gratulasjon fra EUs landbrukskommissær når jeg tiltrådte, med et særdeles sterkt ordbruk som omtalte da denne saken konkret. For denne regjeringen så er det viktig å ha et godt forhold til EU. Det er vårt største eksportmarked. Vi eksporterer varer for 750 milliarder kroner hvert år, slik at vi vil legge vekt på å ha et godt forhold til EU og så videre. Ja. Representant Juvik. Ja. President, det er faktisk sånn at importen av ost har økt med 3%
fra tredje kvartal i fjor til tredje kvartal i år. Det er også sånn at utvalget i ostediskene har økt i den samme perioden, og her bør kanskje ministeren sjekke ut. Det er i hvert fall de talene jeg har. Det som er utfordringen her, problemet, det er faktisk at den måten vi har håndtert dette på, så har vi faktisk satt oss selv i et dårlig lys i forhold til EU på et problem som ikke er et problem, der vi har brukt de reglene og de mulighetene vi har hatt. Det er også sånn at jeg ser at vår nye europaminister Vidar Helgesen sier at brevet fra EUs landbrukskommissær ville ført til at han hadde fått bakoversveis om han hadde hår. Ja, han burde kanskje være mer opptatt av hva reaksjonen hadde vært om 40 000 melkebønner og mange tusen næringsmiddelplasser hadde gått tatt, som for eksempel dem som produserer Grandiosa. Og mitt spørsmål til tilleggsspørsmål til ministeren er da, deler landbruksministeren europaministerens hårreisende bekymringer, eller er hun mer bekymret for næringen i Norge? Statsråd Listhaug. Ja, president, som jeg sa, så deler jeg bekymringen for at den rødgrønne regjeringen skader forholdet til EU, og det er i sammenheng med at EU er vårt viktigste eksportmarked, som jeg var inne på, der norske bedrifter eksporterer varer for over 750 milliarder kroner, slik at det å ha et godt forhold til EU er viktig. Så mener jeg at det er fullt mulig å både ha et sterkt jordbruk i Norge, og det å se på ostetollen videre. Men jeg vil ikke komme med noen konklusjon her og nå. Det er nettopp det som vi har signalisert, at vi ønsker å bruke mer tid på å håndtere denne saken her på en forsvarlig og god måte. Ja, takk. Da spørsmål 9, det utsatt. Det samme gjelder spørsmål 10 og 11. Dagens kart ferdigbehandlet i og med at sak 3 ble tatt under dagens møtes oppstart. Det ordinære møtet er hevet.